Ja, nå sitter jeg her alene på dataen og vet ikke engang at jeg filmer engang. Hvorfor har jeg på meg headset? Jeg har lyst til å finne ut av litt ting her. Jeg har lyst til å se om jeg kan finne en ny YouTuber å se på. Norske YouTubere som lukter tiss. Urin som lukter honeycorn. Murdrocks lukter litt tiss. Hei, mine beste venner, min navn er Johnny Boy, og velkommen tilbake til den mest beryktede serien på YouTube nå til dags. Som dere sikkert så i videoen først, jeg visste ikke at jeg filmet meg selv, da det var helt tilfeldig, ja, jeg lover. Så dere at jeg fant ut at Murdrocks lukter tiss, så lurer dere kanskje, åh, men faen er Murdrock? Jeg må bare si en ting, han har mer subs enn meg. Gjett en gang til. Og hva tenker dere, hva skal vi gjette på? Gjett hvem det er. Som faen kan vi vite det, bare gjett. Helt riktig, det er den her Sparrowen her. Sparrow, jeg vet ikke hvorfor jeg sa det, men Murdrocks, ok. Jeg kommer inn på kanalen din og ser den er veldig fin. Vent, faen, jeg skal ikke skryte det om her. På med 3D-brillene, dybden på kanalen jeg nå har funnet, faen. Og ja, dere, det her er fullført tatoveringer. Ok, ikke noe mer om det, for det har videoer fra før jeg fullførte den, som jeg gjorde faktisk på lørdag, så jeg har bare liksom frem og tilbake video, men det må dere bare tåle faen heller nå. Ok, først jeg ser når jeg kommer inn på den her greia her, er musikkvideoer. Jeg har jævlig lyst til å se en musikkvideo. Ja, ok, det her er... Vi går vekk fra den igjen, fy faen, jeg skal ikke se på flere musikkvideoer. Men han har 29.980 subscribers. 29.980 folk som ikke har lært seg å se enda. De er fortsatt i babytilstand og vet ikke hvordan man åpner øynene. Akkurat som hundevalper, de åpner ikke øynene før en uke etterpå. Jeg vet da faen, jeg har ikke peiling på valper, jeg har aldri hatt hund en gang, jeg har alltid hatt lyst på det. Men ikke nå lenger, for de er ute og går tur med den, og jeg vil heller være inne på rom og game hele tiden. Men nok om det. Murdrocks. Mer som... Murdercocks. For det når jeg går inn her, så føler jeg at det kommer en kuk og morder meg og min familie. Bare gå nedover forsiden her. Ting å se på. Det burde heller stå ting å ikke se på, vet dere hva? Når jeg ser meg, faen, du bruker bare sånn hype-greier for å få views, du, din jævla lille slyngelse her. Pen, pineapple, apple, pen, den kom sikkert ut for 3 måneder siden. Ja, det gjorde den. Harambe, til og med. Faen, white boy, du er. Så ser du Pia Tid der. Men uansett, hvorfor har du så mange subs? Jeg hører rykter om at Marcus og Martinus shoutouta deg eller noe sånt. Hvor faen i helvetes satanske flammehelvete har de ikke shoutouta meg? Jeg er jo faen så barnevennlig og snill. Herregud, alle barn burde jo se på meg for... Men ja, vi ser han har blod i trynet der. Er det fordi du har da... Nei, jeg skal ikke... Det hadde i hvert fall blitt for drøyt hvis det er barn som ser på. Men du ser her, han har ikke sånn der anbefalte kanaler. Han har bare sine egne. Murdercocks 2 og Q the Cumber. Ingen videoer, bare bullshit. Faen ta livet. Men jeg går inn på videoene hans, så må vi se på thumbnailsa. Det er sånn helt greie thumbnail. Faen i... Åh, det gjorde dritvondt i øynene mine. En video jeg så av han som jeg likte jævlig godt. Det var når jeg reagerte på den der Truls. Og den sangen til Truls, den var faen så god. Og nysgjerrig, og du så noe i meg. Når du så det første gang, så ville du på tur. Og for faen ler du av det, Murdrocks? Jeg synes det er faen så dårlig gjort mot Truls. Jeg elsker Truls, og jeg elsker sangen hans. Folk synes det er like gøy som jeg synes det. Jeg synes det er gøy fordi det er en bra sang. Når jeg så deg første gang, så ville du på tur. Han prøver å etterligne Truls der. Jeg blir forbanna inni meg. Faen, jeg må gjøre et eller annet faenskap nå. Hei, mamma, send meg katten da. Jeg må kaste den i veggen så hardt du kan til den dør. Mamma! Jeg fikk ikke lov til å kaste katten i veggen, sorry. For dere som tror at jeg mente at jeg skulle kaste katten i veggen, det hadde jeg ikke gjort, for den er allerede død, for det voldtok den forrige uke. Og da døde den, for det sprang den. Har dere noen gang tenkt på hvor lite rødhold en katt har, egentlig? Faen, det går jo... Jeg bare seriøst slutter, for nå vet jeg jo hva slags folk som ser på meg. Jeg fikk en melding nå, jeg hater det, men ja, samme faen. Ok, vi går videre, jeg må bare se litt til på det. Nå kommer favorittdelen min i sangen. Borskedeland, så at du ønsker å utforske meg. Jeg blir forbanna, Murdercox, for at du tar og ler av Truls i sin sårbarhet. Ja, han har veldig masse sånn sketsjer og sånn. Han lager sånn egentlig ganske dårlige videoer. Men en video iblant er jævlig dårlig. Den mest populære videoen til Murdercox, det er Marcus og Martinus pisspreik. Dere er 10, de der er 18, ja. Og der er 40. Hvorfor kuker du med Marcus og Martinus? Det er mine homies, din jævel. Faen, i dag var det slem. Sorry, Murdercox, hvis du tar den her av det. Jeg skal ta den daglige pausen min, eller hva faen det betyr. Alt det jeg sier nå, det er bare tull. Jeg elsker Murdercox, og han er en veldig god YouTuber. Jeg har faen ingenting imot han, men det er alltid noen av deres små trangsynte, uhormonelle 12-åringer og mindre enn det som klikker helt og spruter ADHD ut i kommentarfeltet, så det holder jævlunger, må jeg si dere. Dere skriver hate på hate på hate. Dere som skriver det for kødd, det er greit. Men også er det mange av dere som skriver det på... Ok, jeg skal ikke klikke nå uansett, men ja. Det jeg mener da å si er at... det her er bare kødd, bare ment for underholdning. Jeg er veldig glad i Murdercox. Jeg har sett på han sove flere ganger fra vinduet hans. Ja, det har jeg faktisk, Murdercox, eller Marcus som den heter. Det er bare sånn jeg må si, det er bare meg for underholdning, jeg hater det ikke. Hvis noen her sier at jeg mobber han, faen ta det. For jeg gjør det ikke, og jeg mobber ikke dere, altså, jeg må bare si det, ok, nå. Info, hei, jeg heter Marcus, og dette er min YouTube-kanal. Å, jævlig smart du var da, det visste jeg ikke at dette her var din YouTube-kanal. Wow! Jævlig bra at du sa det. Nå slipper jeg lure på hvem sin kanal det er. Hella støv, spørsmålsrunder, sketsjer, parodier, challenger og mye mer. Ja, det gjør det mye mer dritt. Subscribe hvis du liker det du ser. Jeg lager videoer både på norsk og engelsk, men mest norsk. Ok, så skriver han akkurat det samme under. Oi, vent! Nå litt. Jeg tror noe skjedde. Han bytta nettopp info. Update. Hei, miten navn er Marcus, og jeg er ikke kul, men Uniboy er kul, sjekk han ut da, og ikke se mine vidder. Det var en jævlig bra description på din kanal, Murdercox. Å nei, dere, jeg bare tullet, jeg kødder det opp med Murdercox. Skift til den infoen, ok? Og så har du linken min der, sånn at jeg får jævlig mye views. Hvis du ikke går på agnet mitt nå, Murdercox, så viser det bare at jeg er faktisk en taper, egentlig. Neida, men ok, thumbnails, så du får faen så mye views på videoene dine. Det er drøyt, hvorfor får du så jævlig mye? Det er liksom sånn, du har 100 000 views på videoene dine, men du har faen ikke 30 000 subs engang, kanskje du har det nå da. Men uansett, Murdercox, du er 15, er du ikke? Du er under den seksuelle lavalderen enda, og det betyr at jeg liker deg enda bedre. Alt som ikke lover gøy. Nei, ok, seriøst, jeg kan faktisk, selv om du virker moden og sånn, kan jeg faktisk ikke snakke sånt. Faen og sykt, det er sånn, jeg kan si sånn til Truls og sånn, faen er jo 18, tror jeg. I hvert fall over den seksuelle lavalderen, det kan jeg i hvert fall tenke meg, for han ser veldig seksuell ut. Men han kan jeg kødde sånn med, jeg kan kødde sånn med du, og du kan ta det som kødd, men norske lov sier jo imot at jeg skal prøve meg på det. Jeg hadde tenkt å si noe jævlig drøyt, liksom. Ok, jeg stopper med det. Ok, skal vi se hvor starstruck fansene dine blir da, når du møter dem? Ok, jeg skjønte ikke en dritt av det du sa i starten der, og det gjør meg forbanna. Vi har nå funnet ut av, bare for å liksom gå igjennom alt av feil han har gjort, så skal jeg bare gå fort igjennom det med dere og oppsummere analen. Nei, faen, nå begynte jeg igjen. Oppsummere analen. Herregud. Ok, oppsummere kanalen hans med feil. Han leker Hitler der. Det er veldig rasistisk mot alle som ble drept av Hitler. Her har han tunga ute. Han har en cucumber, eller en agurk og en banan. Det er to sexleketøy. Ketchupen også forresten. Det ser ut som du skal ta det på tunga. Ikke det at... jeg vil ta det på tunga di. Jeg er ikke pedofil. Ok, jeg vet ikke når den stopper å filme i kamera, men dere hørte stemmen min uansett. Han har en annen sveis der enn det han har nå. Han lager video om ISIS. Det er veldig dumt gjort av det. Barnslig, ass. Barnslig, ass. Det ser ut som at det er en jente i bar overkropp der, altså viser puppene sine. Han skryter over at Marcus og Martinus følger ham på Instagram, og så når de slutter på å følge han, så tror han med selvmord. Nå skal jeg bare gå gjennom veldig fort på min kanal hva som er feil med den. Per dags dato, ingenting. Ha det. Neida, men ok, jeg tror jeg må avslutte denne nå. Den her ble, nå har vi kommet, ja ok, faen. Hvem skal jeg ta og kle av neste gang? Skriv i kommentarfeltet, det blir en tilfeldig uansett, så det hjelper egentlig ikke, men gjør det uansett. Dere som vil skrive hat og mene det, fuck you, motherfuckers! Men takk for at dere så på Murdrox. Jeg liker kanalen din. Jeg håper ikke du tok deg personlig. Jeg vet at det er mange små drittunger som tar seg personlig av det her. Men jeg håper ikke du gjør det. Ikke det at jeg kalte du, men liksom fansa til de jeg snakker dritt om. De tar seg så personlig. De truer om å drepe meg, liksom. Men jeg håper ikke du gjør det, Murdrox. Markus, min gode venn, guttebassen da. Ja. Nei, men tusen takk for at dere så på alle sammen. Hvis dere liker det, like og subscribe, så snakker vi i neste video. Hei, og velkommen tilbake til den mest beryktede serien på YouTube i år. I Arendal. Det er ingen youtubere i Arendal. Unntatt meg. Ok. Jeg vet hva faen egentlig. Voice Espen, min gode venn, min veldig gode venn, veldig nære venn, min spirituelle venn, sjelevenn faktisk, lå ut en video som jeg likte veldig godt. Johnnyboy kler av Amalie Olsen, spørsmålstegn. Gikk jeg inn på videoen. 10 sekunder den handlet om meg og Amalie Olsen. Det var ikke det jeg trodde faktisk. Jeg trodde at 18 minutter og 17 sekunder skulle handle om meg. Men ikke faen, jeg er tydeligvis ikke verdt noe i din verden, Espen. Kan streame 12 timer hvor jeg bare spiller av dine videoer på repeat. Men du vil faen ikke lage en video på 18 minutter og 17 sekunder for meg. Veldig dårlig. Men du er tilgitt siden vi er så gode venner og er en sånn snill person. Satan, og faen ser så ut nå med liksom headset, hette. Der vet du, nå med det. Jeg tok det som et tips. Amalie Olsen, jeg laget video om deg før, ikke en hel, og da så jeg ikke etter feilene dine, annet enn at du ikke svarer på kommentarene mine alltid, men wow. Amalie Olsen, hvis du ser denne videoen, gjør deg klar for ditt verste mareritt. Jævlig bra, Jonas, jævlig bra. Hvis du går inn på Amalie Olsen, søker på det der oppe, Amalie Olsen, så kommer du inn på denne kanalen. Eller du kommer ikke direkte inn på kanalen da. Du kommer først hit, og så ser du videoer av henne og andre mennesker. Katinka? Nei, var det Katinka hun het? Og så er det Kristine. Der står navn. Hvorfor står det ikke navn på Katinka? Venninna mi, Katinka! Det var Katinka! Jeg er god. Du er inne på kanalen til denne kvinnen, så ser du ganske fort en kanal som mange andre har. Amalie Olsen, vi har gått gjennom derfor livsstil, humor og skjønnhet. Amalie Olsen gjør soe ut Amalie Olsen. Hun har et bilde der. Se direkte vekk fra den som er inne på kanalen. Jeg føler meg, ja, ok da. Jeg føler meg ikke sånn saklig velkommen når jeg ser profilbildet ditt. Ikke for øyekontakt med meg. Jeg kan prøve å gjøre sånn her da. Nei, du får øynene lenger vekk. Uansett hvor langt det skal gå, så får vi ikke øyekontakt med deg. Jeg skjønner ikke hvorfor. Ok, jeg trenger egentlig ikke det her nå. Ok, vi må se litt gangster ut når vi holder på. Ok, totalt. Satan nå så er kul uten å se ut som en som har arr på hånda. Å faen, ok, sorry folk, hvis det er noen der ute med arr på hånda, ikke med en frekt. Jeg sier ting som jeg ikke burde si, som jeg ikke mener heller, så shhh. Men ja, ok, før jeg begynner sånn ordentlig her, ikke ta noe av det her seriøst. Jeg får sykelig med hate for de her videoene, selv om jeg synes det er dritgøy. Derfor gjør jeg det, jeg driter i haten da. Men, se på det her nå. Jeg mener ikke det jeg sier som frekt. Alt er laget for kødd og for underholdning. Ikke frekt ment, jeg mobber ingen. Jeg gjør ingenting galt. Nå har jeg sagt det, så hvis du hater på meg nå, så er det du som gjør noe galt, ok? Inne på kanalen, jeg kan gå nedover. Veldig sånn der, du føler deg populær, ja, det gjør du i hvert fall. Populære opplassninger. Du har sikkert puttet alle videoen. Nei, ok, jo, du har puttet alle dine videoer inn i populære opplastninger. Ok, og her, jeg gjorde noe forferdelig. Synes du det er populært å gjøre noe forferdelig? Nei, det synes jeg ikke. Jeg synes det er forferdelig gjort av deg. Veldig dårlig gjort. Du virker snill da, så det skal du ha. Men jeg blir forbannet når liksom youtubere tror at de kan gjøre hva de vil, og fortsatt er det populært. Som for eksempel å snakke ned om andre youtubere, eller kle av de. Hvis noen av dere trodde det var clickbait den der titlen, så nei, ikke faen. Eller jo, det var kanskje det. Jeg sier at jeg kler av alle, så det er ikke bare fordi det er en jente jeg kler av for første gang i mitt liv. Aldri gjort det før egentlig, så... Ok, vi bare begynner, ok? Du har 55.216 abonnenter. Røken Amalie, AO som vi også kaller det. Du har veldig mange videoer. Hvor mange vet jeg ikke, men den mest populære videoen du har, det er altså kleine situasjoner på skolen. Det er sikkert for det her ser vi en rumpe. Går jeg inn på videoen så ser jeg egentlig ikke den rumpa der. Åja, det er en drue, ja. Nei, jeg bare kødda, det var ironi. Jeg vet at det ikke er en drue, det er en papaya. Seriøst, jeg var sikker på at ansjos var en fisk. Nei, en frukt. Men det er fisk. Helvete, eller? Det er liksom sånn, når du tror bestevennen din er bestevennen din, men så er det egentlig fisk. Samme greie. Tomato, potato. Ok, det verste med å være jente. Hva er det verste med å være jente? Det skal vi nå finne ut av. Amalie Olsen. Gjersoe. Gjersø, kanskje. Du får mensen, ikke bare at det kommer blod strømmende ut av... Men... Ah, fitta, mener du, Amalie Olsen? Du må være presis på det du sier, altså. Jeg blir kvalm av å se sånne videoer. YouTubere, de legger ut en video hvor de skal forklare noe. Så sier de det ikke. Det er akkurat som jeg skal si sånn, hei, nå skal jeg lære dere hvordan dere skal bake sjokoladekake. Først må du ta i, og så må du... Det fy faen! Jeg føler meg jævlig bra, for jeg har faktisk lært meg å roaste på ordentlig vist. Men, faen i helvete, nå har jeg brukt tida mi her. Nå må jeg begynne infoen din. Jeg er en jente på 17 år som kommer fra Vestfold. Vestfold, ok, er det vest for Foldet? Hvor er Fold? Jeg vet da faen. Her legger jeg ut videoer fra hovedsakelig humor til skjønnhet. Ok, vi skal gå inn. Det er det jeg må gjøre. Skal vi se hvor mange videoene dine som er fra humor til skjønnhet. Ok, skal vi se. Ikke en verdens ting. Ingenting, Amalie Olsen! Amalie Olsen. Ok, thumbnailsa dine, de er faktisk veldig bra gjort. Du får det veldig rent og cleant. Hvor lang tid bruker du på å lage en gjennomsnittlig, generelt, grei, ok thumbnail? På 1 til 10. Ok. Vi har nå clickbait. Se her, her biter du deg i leppa. Her viser du... mage. Her viser du bein. Her smiler du mens du ser i øynene på den personen som måtte være på kanalen i dag, meg. Her ser det ut som at du er naken bare du holder en genser foran deg selv. Her lager du grimaser for å mobbe folk som ser videoene dine. Jeg tenker om det er en person som ser ut som det der til vanlig. Nå skal jeg være den personen og reagere som den personen hadde reagert. Ikke sant? Han hadde begynt å grine og følt seg dårlig, eller hun. Hvis det var en jente, hadde han gjort sånn. Oi, i helvete! For et drøyt par dere er. Du må be Nei, ja... Andreas lager en YouTube-kanal sånn at jeg kan se på videoene hans og kommentere de. Diaré på jobben. I feel you. Jeg dreit på meg som faen i dag. Nei, jeg gjorde ikke det. Jeg bare kødder med dere. Nå er videoen 10 minutter. Ok, faen, jeg begynner å bli... Diskusjonen til Amalie. Hvor er infoboksen? Det står ikke der om hvilken app du bruker. Ja, jeg er helt enig. Gøy å se på videoen din. Jeg skulle ønske jeg fikk god ut. Ok, her er det ikke svar på noe. Ok, fremhever det kanal da. Altså, min kanal er faen ikke fremhever her. Jeg driver like mye med sminke som det sprayer. Det føles ut som det bæsja meg i munnen. Ok, greit. Det har jeg faktisk hørt før av noen. Altså, det er veldig vanskelig. Jeg har funnet de feilene som er her, men det er veldig vanskelig å finne feil her, sånn egentlig. En feil er at jeg ikke er sponset av Junkyard. Amalie, skaff meg sponsor med Junkyard nå. Hvis det ikke, så får jeg ikke sponsor av Junkyard. Ok, greit, samme faen. Neida, ikke noe press. Ok, men vi avslutter denne videoen nå, for nå har det gått 12 minutter, og 12 minutter, det er mye å redigere for meg, som har 30 andre videoer på 12 minutter og redigere og greier. Faen, i helvete, livet er helt jævlig. Nå, jeg likte den der. Jeg vil være ærlig med dere, Amalie. Den likte jeg faktisk veldig godt, for jeg elsker å se folk grine. Neida, ok, tulla. Men Amalie og alle dere som ser på, som liker Amalie og sånn, ingenting av det her er meg frekt. Det var bare kødd og sånn, så wow, der røkker alt tilbake. Jeg må legge trykk på det, for jeg får sykelig mye hate, som jeg sa. Hei, det var bare kødd. Jeg elsker alle sammen i hele verden. Ja, til og med meg selv. Selv om det skal mye til å elske meg selv. Selv om jeg elsker meg selv som faen, egentlig. Amalie Olsen, jeg elsker kanalen din. se på videoene dine. Samme videoen hver dag da, bare det er nye videoer da. Men uansett, jeg ser på videoene du legger ut, jeg kommenterer de, tror jeg, noen av de i hvert fall, jeg vet da faen egentlig. Men uansett, sjekk ut kanalen til Amalie, og sjekk ut kanalen til alle jeg kledde av, for de fortjener å bli sjekket ut, altså. Det her er veldig bra, for du vet at kanalen til de jeg kledde av er bra, altså. Hvis de er bra, da fortjener de å bli kledda, for å si det sånn. Alle som har flere subs som jeg fortjener å bli funnet feil på, sånn at folk kan se dem. Men nei da, ok, tusen takk, og sjekk ut Amalie hvis du ser den. Ikke ta den her, ikke grin, ikke legg ut en video hvor du sier, nå skal jeg si dere noe. Og så forklarer du at en person har fått deg til å bli deprimert og sånn. Da blir faktisk jeg deprimert og lager en video hvor jeg da river ut en tann for hver gang jeg føler for det i løpet av 10 timer. Ok, men nei da, alle sammen, tusen takk for at dere så på hvem dere skal kle av i neste episode. Dere kan bare skrive tips og tips og tips, men jeg har min egen rekkefølge uansett. Tusen takk for at dere så på, ha en fin dag videre, som snakker meg, ha det. Hei, og velkommen tilbake til den mest beryktede serien på YouTube her til dags i Arendal. Altså, ja, jeg trenger ikke å si det igjen, men ingen i Arendal er youtubere, tror jeg. Jo, det er det sikkert veldig mange alle sammen, jeg driter ikke over her uansett. Ja, hei, velkommen tilbake til Joneboy min. Nei, ok, jeg må være frekk nå. I dag skal vi kle av et par gutter som sitter på et rom. Tror jeg det er det jeg skal finne ut av nå, i hvert fall. Gutterommet. Se her. Her har vi Kim, og så har vi The Mr. Toad. Lloyd var det. Toad. Lloyd. Sorry, Lloyd. Det var ikke meningen å kalle deg Toad. Ok. GR. Veldig bra. Oh my fucking shit. Holy Christ. Oi, faen inn i helvete. Men ja, ok, greit. Vi må begynne med. Hvis du søker på gutterommet på YouTube, så kommer du opp til det her. Gjerriknarkens julekalender. Nei, vent. Hæ? Det hadde ingenting med gutterommet å gjøre, ok. Da kommer du inn her masse videoer, og så kan du trykke på gutterommet. Da kommer du inn. Gutterommet. Jeg blir forbanna. De er bekreftet. Hvorfor, Iva? Åh, gjør meg bekreftet. Greit. Jeg vet det her, Kim. Jeg vet at du er community-sjef. Er med i Nordic Open. Gjør meg til bekreftet nå. Så skal jeg være litt snill med kanalen deres. Ok, nå skal vi se. Du har noen få sekunder. Nei, ok. Jeg er fortsatt ikke bekreftet. For helvete, jeg er ikke bekreftet. Tusen takk for 1712 bestvenner. Det er veldig sett et stor pris på. Men de her har 15.661. Dudes and babes kaller dere det. I hvert fall Kim. Halla, dudes and babes. Halla, dudes and babes. Nå skal vi inn på infoen og se om vi kan finne noen feil allerede. Jeg vet hvorfor jeg ikke fant så mange feil. Velkommen til gutterommet med Lloyd Arkilla, eller Arilla, og Kim Køste i spissen. Ok, betyr det at Kim Køste er i spissen, eller både Lloyd og Kim? Det synes jeg var veldig forvirrende. Forvirrende skrift allerede. Jeg blir forvirret. Veldig negativt å forvirre dine seere når aldersgruppen går fra alt fra 5 til 83 og er 19 og blir fortsatt forvirret. Her dekkes alt som skjer og snakkes om på gutterommet. Ja, ok, jeg leste feil. Jeg gidder ikke å lese det en gang til, men ok. Dere er ja, på gutterom. Jeg har aldri snakket om... Jo, ok da. På kanalen har vi 3 faste spalter. Bacon Snacks, Challenger og The Stalker. Veldig bra. Jeg er klar for Bacon Snacks. Jeg håper jeg kan spise hvis det ikke blir for faens banna. Det betyr dog ikke at vi ikke gjør andre ting. Dog. Hvorfor skriver dere dog? Eller er det dag? Det betyr dag ikke at vi ikke gjør andre ting. Liksom dag som i gangsterspråk. Det betyr dag ikke at vi ikke gjør andre ting. Motherfucker shit. Du kan ikke si meg hva jeg skal gjøre når jeg ikke vil gjøre en ting du sier til meg. Chongling lang og bauing. Ok, greit så. Vi gjør også ting som storytime, hvor vi sitter rett opp og ned og forteller om virkelige hendelser fra livene våre. Ok, klar for det. Vi reiser også en del og har vår helt egne måte å filme det på. Det tror jeg veldig lite på. Reisefilm med filme på, ok. Ok, denne kanalen er ikke innhold som samsvarer med reisefilm, en helt egen måte å filme på, ok. Nå skal jeg gå inn på selve videoen og se. Dere holder til på Nordic Screens. Jeg tror begge to bare chiller der på kontoret hele tiden. Hvorfor har jeg ikke et kontor å chille på? Jeg sitter på, altså mitt eget gutterom. Jeg har ingen venner da til å være her med meg. Dere ser ut til å ha det jævlig gøy. Det er det som er ille når du sitter her alene inne på et rom og ser på andre som har det gøy i et rom med flere. Den thumbnailen her i forhold til alt det andre. Hvor fant dere den? Var dere liksom noe, oi, se, noen har gått ut med søpla. Vent, jeg hentet thumbnailen min. Her var det, ja, kjempebra. Nå setter vi han opp, boink. Verste rosen jeg har sagt noensinne. Det ga ingen faens mening. Vi vet alle, eller jeg vet i hvert fall, at Kim har vært lærer på en sånn der YouTube-skole og sånn. Så her skriver han topp 3 verste læreropplevelsene. Du vet, du får ikke ille læreropplevelser hvis ikke du er en dårlig lærer. Topp 3 kleineste sexopplevelser. Sex er alltid gøy, sex. Hjertelig velkommen til alle sammen. Hvorfor klipper du ikke vekk den introen? Du bare skal komme og ta den jævla introen, da. Helvete, det der var en veldig frekk måte å si det på. Du sensurerte faen ikke banninga di engang. Jeg hater youtubere som ikke klarer å sensurere den der jævla banninga si. For det er faktisk barn som ser på, og de tåler ikke så jævlig mye banning, så sensurer neste gang. Kanskje du bare skal komme og ta den jævla introen, da. Så du var kvass i ansiktet der, altså. Ok, nå må jeg bare komme med et lite innspill her og si at jeg faktisk ikke er frekk mot dem. Jeg får så hate. Selv om dere ser på det her, alle dere barn som ser på det her og ignorerer det fullstendig, ikke ignorerer det her denne gangen. Det her sier jeg for kødd og for underholdningens skyld. Det er ikke frekk ment mot noen, og gutterommet, jeg elsker dere med hele mitt legeme. Nå vet alle det, at det jeg sier nå, ikke kødd. Nei, det er ikke seriøst, det er bare kødd og gøy for meg. Ok, fordi mest sannsynlig ser de den videoen, så kommenterer de, så kan jeg si «Oi, gutterommet kommenterte», så tenker folk «Oi, gutterommet kommenterte», og så ser de videoene mine, så egentlig i bunn og grunn så blir jeg mer kjent av å lage de her videoene, så det er derfor jeg lager det. Men ja, ok, vi må gå videre. Fuckfest på Havfjell! Sånn som her om dagen, så gjorde jeg for eksempel en liten research. Ok, du gjorde en research, hva har det med fuckfest å gjøre? Oh shit, mannehula jenter som promper. Hallo dudes and babes, og hjertelig velkommen tilbake til en rykende fersk episode rett her fra gutterommet. Lloyd er helt klar på hun som sitter ved det da. Dæven for et ruglete skjegg du hadde der, Kim. Det må jeg si var knakende godt å se på. Sammen med Lloyd, du har ikke den tykke skjeggveksten på skinnet der, og hvorfor i faen har ikke du det når Kim må ha det? Dere har en kanal sammen, dere burde være synkroniserte på mange måter. Ok, nå får jeg 300 milliarder meldinger, for det nummeret mitt det lekker ut på nettet. Men ja, dæven, tida begynner å gå over. Dere har ganske bra sånne her... Dere har veldig kjeftemeldinger. Dere har veldig bra videoer, sånn generelt sett. Thumbnails, mente jeg. Veldig clickbait, yay or nay. Det der er jo litt clickbait da, men clickbait det er jævlig gøy, skal jeg si det. Clickbait er det beste som finnes, for det er da clickbait er det som gjør at det får views, rett og slett. Du lager en video hvor du stalker om Mali Olsens spillkontor og Mats Veslelia. Aha, så illebra, tusen takk for veldig fine smykkord, altså. Sett ut store pris på det, digger kanalen spesielt denne spalta. Hvorfor i faen svarer Amalie Olsen på deres video når hun ikke svarer på min video om hun? Ok, folk svarer faktisk på videoene dine. Er det bare fordi dere er liksom the big boys inne i Nordic Screens, eller? Så hvor lenge er det til jeg kommer inn i Nordic Screens? Lov meg å overføre meg inn på Nordic Screens så fort det har 3000 subs eller mer. Men ja, dere har veldig mange videoer. Hvilken er den mest sette videoen her inne, tror jeg? Mest populære? Det er Hevn er søt, gutterommet Statens Veivesen. Helvete, 87 000. Herregud. Ketchupen oppe, vet du. Du er faen meg ugjenkjennelig der. Dæven. Jeg kan ikke se at dere har stalka med, for å si det sånn da, men ikke det. Jeg ber ikke om det, jeg ber ikke om noe, ja, jeg ber ikke. Ikke stalk meg, please, da blir jeg lei meg. Så kan jeg se diskusjonen. Gratulerer med 1000 abonnenter, for under et år siden så hadde dere 1000, og har dere økt med 15 ganger så mye hvis dere vokser så fort. Videre så har dere nå om... 2 år til, for eksempel, så har dere 45 000. Jeg vet da faen, jeg har ikke peiling. Dere vokser sikkert fortere. Man vokser alltid fortere og fortere så lenge det ikke er med, da, for jeg vokser faktisk fortere og fortere og blir jævlig... Neida, men jeg tror vi avslutter denne episoden, gutterommet, hvis dere ser på denne videoen, som sikkert ingen gjør. Jo da, alle ser på denne videoen, for det er best. For helvete, ikke tro at du er best. Nei. Hvis dere så på denne videoen og ble såret, unnskyld, det var ikke meningen å såre dere. Jeg lagde denne videoen for gøy, og ikke ment som frekt eller noe. Jeg bare kødder med alt, men det skjønte dere sikkert, for jeg ser på videoene deres, og dere virker kule, og det, jeg tror dere skjønner ironien bak det her. Alle dere som kommer til å hate meg som et helvete nå. Hei, hei, jeg bryr meg fanden ikke. Kjør på, hate, kall meg fisk, kall meg stygg, kall meg en mobber. Ei, faen, egentlig. Men hvis dere liker denne videoen, like, følg, subscribe, ønsker jeg til neste episode. Jeg vet da faen, ha det! Å, se på denne fine lille kanalen her. 3D-briller. Hei mine beste venner, velkommen tilbake til den mest beryktede serien på YouTube nå til dags. I Norge, i Arendal. I dag så tok jeg på meg 3D-brillene for første gang på flere videoer. Sorry for det dere. Jeg trenger faktisk ikke å beklage, for det er så jævlig kul nå at jeg trenger ikke å beklage for noe. Bare hyggelig for at jeg er her for dere i dag. Neida. I dag så er jeg inne på en kanal av en veldig god venn av meg, Victoria. Eller som dere kanskje kjenner som Victoto. Nå skal jeg gå gjennom alle feiler som finnes på hennes kanal. Og tro meg, Victoria, selv om vi er venner, så betyr det at ikke kommer til å være noe snillere. Er det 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 skal bety? Ja, vi kan vel egentlig bare begynne. Vi går nedover siden her. Det her er forsida. Det forsidebildet ditt er Victoto, nye videoer hver uke. Er det med Times New Roman du har skrevet det der, eller? Ja, og jeg blir målløs av sånn der drittskrift, det der skriften der. Veldig greie, egentlig. Men jeg må bare si en ting. Hvis det er noen andre enn du som har laget den der, så er det ikke meint som noe frekt i det hele tatt. Det er Nei, ok, det... Ja, nå skal jeg ikke si at det tuller. Før videoen er ferdig, eller midt i eller noe, jeg vet om faen. Men ok, se her, ja. Er det fanart? Er det du som har tegnet det selv til deg selv, bare for å mette ditt eget ego, fordi du er så jævlig opptatt av deg selv hele tiden? Se her, profilbildet er at du smiler. Du står så langt ifra kameraet der at jeg kan ikke se definisjonen i ansiktet ditt engang. Men se her, du viser hud. Bare for å få flere subs. Du har 4335 subs i det jeg ser på deg nå. Altså, du har vokst en del i det siste, og grunnen til det er fordi du misbruker seerne dine. På hvilken måte? Jo, du bruker større youtubere, som for eksempel Kattekryp, til å gjøre deg større. Du lurer han inn i nettet ditt. Hvorfor tror du plutselig at Kattekryp ville farge håret lilla? Jeg tror ikke det er noe han valgte selv. Jeg tror ikke han gjorde det 100% frivillig, men det har jo lilla hår. Så det betyr at du må ha påvirket han på en eller annen jævlig måte. Vi ser her. Se her. Her har han lille hår. Samme som du har der. Du misbruker Kattekryp. Du drar han med inn. Men hvordan klarer du for faen det? Se her. Her er det enda en person du klarer å farge håret på. Se, gutten er jo lei seg. Du kan ikke misbruke en lei seg gutt på den måten. Altså, det er ansiktet til en gutt som angrer svært på at han noen gang ble kjent med deg. Fordi du klarer å lure folk til å farge håret. Og jeg må si at du har prøvd. Du har tilbitt å farge håret mitt også, men det er en grunn til at jeg har lue på nå, og det er en grunn til at jeg bor jævlig langt vekk fra deg. La meg telle videoene dine. Jeg tror ikke jeg orker, for du har sikkert dritmange. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 21, 22, 23, 24... Mer... Hvor faen er videoene dine, altså? Det her er greit, da. Du har 4300 subs, og du har 23 videoer, sier vi. Når jeg hadde 4000 subs, hadde jeg 312 videoer, eller noe sånt. Se her. Her går folk og gleder seg til nye videoer. 4345 mennesker gleder seg til en ny video hver eneste dag. Men nei da, står det noe om det i infoen hvorfor du ikke laster opp så mye? Jeg er ei jente på 20 år og bor i Sandnes, opprinnelig fra Karmøy. Så den kanalen er ganske ny, så er det lite videoer utenå. Ok, så det er en ganske ny kanal, ja. 18. juni 2014. Altså, jeg startet et år etter der, og snart 400 videoer. Victoria, hvor faen er unnskyldningen av deg? Vi kan se thumbnailser, ser ut som du har laget det selv, for å si det sånn, og det var ikke snilt ment. Se her, søstra di, hun er favorittpersonen min på alle videoene dine. Og ikke ta meg for å være en pedofil nå, for det var ikke pedofilt ment, unnskyld. Mathilde er din største fan, ok? Hvilken video er den med mest views, mest populær? Pranker min mor, norsk lyrik prank. Den skal vi se nå etter en liten pause. Hei alle sammen. Jeg vil bare si det her nok en gang. Jeg har ingenting imot Victoria, eller Victoto. Jeg liker kanalen veldig godt. Vi er veldig gode venner. Vi har ingenting vondt mot hverandre. Så dere trangsynte små jævla drittunger som ikke klarer å bry seg om en hate. Eller se om en hate, for dere er trangsynte, ikke sant? Dere ser bare en ting, for det er så trangt det lille synet. Dere ser som dere ser gjennom et sugerør. Og ser bare at det sier faen. Og så sier dere, å hei, jeg hater deg. Men nei, jeg har ingenting mot Victoto, og jeg anbefaler alle å sjekke kanalen hos. Hun har veldig mye bra, og jeg vedder på at det kommer enda mer bra saker. Og Victoria, hvis jeg sier noe som virker frekt, så er det ikke ment på noen frekk måte i det hele tatt. Så nå fortsetter vi videoen, nå vet vi alle det, og jeg mener det her helt seriøst. Jeg har ingenting imot henne, ingenting av det jeg sier som er frekt, er ment frekt, eller ment på noen seriøs måte i det hele tatt. Ingenting av det jeg sier menes, lettere sagt. Ja, ok. Vi berger videre. Ok, nå skal vi se den mest populære videoen din og se om den er verdt 30.925 views. Ikke mer views enn jeg har på min mest populære video, men... Gud, er du full? Drikker du alene? Jeg har egentlig ikke lyst til å se mer, men vi må nesten. Åh! Åh! Nei, jeg vil ikke se deg såre. Kanskje du kommenterer. Faen, du feiler! Du feiler, Victoria, din jævla. Åh! Nei. Jeg er en supernova. Hæ? En sånn datagreie. Oh my lord! Ok, nei. Jeg lo ikke, altså. Det var en jævlig dårlig video, Victoria. Faen, ta den videoen der. Det er den dårligste videoen jeg har sett i mitt liv. Den fikk meg ikke til å le en plass. Og jeg hadde ikke lyst til å se resten. Nei, ok, men nå har du en gamevideo. Møter Nordavind og Kattekryp. Norsk Pixelmon. Det er den eneste Pixelmon-episoden du har her. Hei, og velkommen til en... Ha det faen meg bra, Victoria. Aldri i livet om jeg ser den videoen der. Nei, det er med Mouth Challenge med Kattekryp og Scott. Jeg skjønner faen ikke at jeg tenkte på det en gang. Scott! Faen og deilig det var å se på. Men ja, vi ser den første videoen din var en infovideo om Gigagon. Faen, det her kan aldri være bra. Hei, og velkommen til min YouTube-kanal. Neste. Hallo, og velkommen til min... Er det ikke en video hvor du ikke snakker? Ja, den har jeg sett litt av. Hei, og velkommen til... Jeg har ikke sett den alligevel. Mitt navn er Victoria. Unicorn Victoto. Ja, stemmer det. Du kalte deg selv Unicorn Victoto før. Hvorfor heter du ikke det nå lenger? Satan og bra navn det var. Hvor mange totalviews har du? 146.496, ja. Ja, men det er jo faktisk ikke bra. Nei, vent. Nå er det jo et game her om å gjøre etterlignende en setning av den youtuberen som blir kledd av. Dette er andre gang vi har den leken, så nå skal vi se hvordan det går. Leken går ut på at jeg hører hun si en setning, så etterligner jeg den etterpå. Dere kommer til å skjønne det. Jeg er helt målløs. Jeg er helt målløs. Jeg vet ikke hva jeg skal si. Jeg vet ikke hva jeg skal si. Tusen hjertelig takk. Tusen hjertelig takk. For 3000... For 3000! Det er bare... Jeg bare... Men så så! Men så så! Oi, ok, det var litt... Jeg vet ikke hva jeg skal si. Jeg vet ikke hva jeg skal si. Dæven, det her ser ut som cover på en jævlig fet album da. Takk for at dere så på den leken med Jonas Johannessen på Johnnyboy-kanalen i 2017. Hvis dere vil se mer av denne leken, så må dere subscribe og sjekke de nyeste klær-videoene som kommer ut etter den her, eller den forrige med Kristine Bremnes. Men dæven, nå begynner vi å nærme oss slutten her. Vi har funnet masse stygge feil med denne styggdomlighetskanalen her. Vi tar en oversikt. Du kjapper deg med thumbnailsa, din jævla lille banan. Og så kan man se at du har 23 videoer. Alt for få videoer. Det var kanskje litt snilt sagt, så derfor må jeg på 3D-brillene for å finne det egentlig skulle sagt. 23 videoer, du burde hatt 0. Du har en video hvor du sier, har jeg kjæreste? Det regner jeg ikke med, for å si det sånn. Du er med i Splay, det er veldig bra for deg. Jeg og... Nei, det er faen ikke enda. Helvete, jeg er med i det! Da har vi gått over det egentlig. Du er en taper med en YouTube-kanal. Rett og slett, med mindre subs enn meg. Altså, det er ikke mange som er mer subs enn meg da. Det kan man trygt si. Neida, men ok, nå må jeg si det her. Nå avslutter vi episoden forresten. Alt det jeg sa som var frekt, eller alt jeg sa som var negativt om denne kanalen, eller noe som virker negativt, var ikke ment seriøst i det hele tatt. Ingenting. frekt jeg sier er men seriøst. Så det må dere trangsinte jævla hatere forstå. Det er bare å skrive hate, altså det er lov. Men jeg kommer til å glemme, ja det gjør jeg. For det er på mange andre videoer jeg har sagt, skriv litt hate i kommentarfeltet nå, jeg gir faen. Og så glemmer jeg at jeg har sagt det, så ser jeg hate, og så svarer jeg på en frekk måte etterpå. Så sorry til dere som skriver hate, for det er bedre om det, men skriv hate om du virkelig vil hate på meg. Om det er det du vil. Men ja, ok, nok om det. Hvis du likte denne videoen, så må du like, favorite og subscribe. Og så må du ta og sjekke en av de her videoene som kommer opp nå, eller begge to, for å si det sånn. De er jævlig gode. Og jeg håper dere har en bra helg. Det kommer en video i morgen forresten. Altså i morgen på fredag. Ja, jeg har kontroll over dagene, og så kommer det en video på lørdag som vanlig, og så kommer det en video til tirsdag neste uke. Så det blir samme drillen, bare det kommer opp en ekstra video denne fredagen. Så, tusen takk for at dere så på denne videoen. Hvis dere likte det, like, favorite og subscribe, så snakkes vi i neste video. Hei! Hei og velkommen tilbake til en mest beryktede seriene på YouTube nå til dags Mitt navn er Johnny Boy, og i dag så skal vi kle av et par gutter som ikke bare er et par gutter, men også 4 gutter. Til vanlig i hvert fall, jeg vet da faen hvor mange de er. Kan dere gjette hvem det er jeg i dag skal kle av? Ja, du gjettet riktig. Prebz. Og Dennis. Det jeg glemte i forrige episode var å bruke 3D-briller, så nå kommer jeg til å klare å roaste det. Jeg tok nettopp tyggis i kjeften, men jeg kan ikke bruke det. Jeg klarer ikke å snakke, man må være helt konsentrert akkurat nå. Det var nesten jeg putta igjen, men uansett. Søk på Prebz og Dennis, vent, ok. Jeg vil bare si det her til alle dere hatere, og det her går bare til haterne, ok? Sett pause nå, skriv en hate-kommentar, og kom dere til lang svarte helvete ut av videoen min. Eller bare se den, jeg bryr meg egentlig faen ikke, bare se den. Sånn at jeg får mer views, blir mer populær, mer rik og mer kjent. Se der, ga folk en grunn til å hate. Skal jeg gi dere enda en grunn til å hate? Jeg er jævlig kul, og jeg er bedre enn alle youtubere i Norge. Nei, det er kødda. Jeg er den dårligste av alle sammen. Så det er bare å skrive at jeg er den dårligste youtuberen i verden, så kommer jeg til å slutte helt sikkert. Men ja, ok. Prebz og Dennis, the motherfucking. Prebz og Dennis, jeg ser allerede store feil med denne kanalen når jeg tok på meg mine 3D-briller. Prebz og Dennis burde heller vært bæsj og penis. Vi ruller nedover forsida her. Her er det veldig mange videoer. Vi ser at Sondre her er blond. Sondre ser... Som dere ser, ja, akkurat det han nå nettopp sa. Sondre har faen ikke blondt hår. Han har brunt hår. Jeg blir forbanna. Dere ljuger til dere seere. Det er clickbait, clickbait, faen og clickbait den videoen var. Norges største youtubere, dere liksom, og dere... Ja, jeg vet at Pellek har mer subs, men de her snakker norsk. Snakker du engelsk, er du ikke norsk i mine øyne? Hæ? Ok da, det var ikke helt mot Pellek det der da. Sorry Pellek, sorry alle sammen, sorry Newwork, sorry alle, sorry for at jeg sa Newwork, jævla haters, jævla panstrangsinte elgbæsj. Ok, men ja, greit, vi går inn på videoene her, veldig amatørmessige thumbnails må jeg nesten si, jeg må helt ærlig innrømme at dere kunne ha hatt litt bedre thumbnails. Dere legger ut sanger som pleier å gå ganske bra, dere har 209.945 subs. Jeg nærmer meg 3000, men jeg har langt ifra så mange dere har, mer enn 200.000 mer subs enn meg. Det er jo egentlig veldig stor feil, for jeg burde ha så mange subs, og dere burde ha 2000. Ok, vi har fått en challenge, vi ser på denne her. Dæven, med respekt til Prebz for å ha tatt av seg så mange kilo. Seriøst, det er respekt. Og det sier jeg ikke for kødd engang, det er faen så respekt. Respekt til Dennis som klarer å leve med seg selv. Sondre og Ruben også. Respekt til dere for at dere klarer å leve med dere selv. Du og forresten, Preben, faen heller. Neida, tulla! Vi går videre nedover. Ok, dere lager med sånn der start til slutt-content. Så, ok, for alle dere som ikke vet hva start til slutt... Hva faens meldinger? Start til slutt-content er sånn at du bare trykker play... Og så stopper du, så legger du det opp uten å redigere noe som helst, egentlig. Faen, for en dritt-thumbnail, herregud. Skjære opp Charmander for å lage pølse. Det er faen ikke greit engang, det er faen ikke greit engang. Jeg blir hjertelig forbanna når det gjør det her. Her har dere teipet opp en eller annen person. Okay. Dekker igjen nipplene sine, faktisk. Det der var jævlig bra. Faens feminister som ikke tør å vise sine ekte nippler som teiper over de. Veldig bra eksempel, Preben. Jenter, free the nipple. Drit i hva andre sier. Åh, det ser jævlig gøy ut. Stopp. Vi alle liker personer blir utsatt for smerte. Spesielt meg, kanskje bare meg, jeg vet ikke. Det vi har glemt nå. Vi må inn på infoen. President Dennis er en norsktalende YouTube-kanal som baserer seg på fra norsk Let's Plays til morsomme videoer. Ok, jeg har ikke sett en morsom video på kanalen deres enda, men ja, ok. Sammen med våre sidekicks, Ruben og Sandre, laster vi jo verdens beste videoer hver mandag, onsdag, fredag, lørdag og søndag. Ok. Fra når begynner verdens beste video fra 2018, eller? For oss handler det bare om å ha det gøy. Ja, ok. Det handler visst om å ha det gøy selv, men det handler visst ikke om at de som ser på skal ha det gøy. Hvis du ønsker å komme i kontakt med oss, kan du finne oss på våre sosiale medier, eller her rekommenderer du... Faen, jeg sender en melding, svarer dere ikke på den, så blir jeg faen som forbanna. Svar. Ok. Så Sondre og Ruben, dere sidekicksa deres. Dere redder jo faktisk kanalen ut. Nei, herregud. Jeg tror faktisk at jeg har en dårlig dag i dag, for i dag var jeg sur. Derfor må jeg bare si at alt det her kødd på Rebsen og Dennis, jeg liker faktisk kanalen deres veldig godt. Alle haters, jeg liker denne kanalen dritgodt, men bare skriv hate i kommentarfeltet mitt uansett, for dere ser ikke det trangsinte jævla små drittfitter. Ok, jeg begynner, ok, jeg er faktisk jævlig sur i dag, det har jeg nå å finne ut av. Men jeg håper dere andre liker det uansett, vi forteller en vits for å gjøre det litt lettere. Solbriller, hei, bang, bang, 3D-brill, huang, show, sånn, ok, det var den vitsen, jævlig bra, ok. Når jeg spiller Pixelmon, jeg hadde tenkt å begynne å se på den serien. Vet dere hvorfor jeg ikke så på den Pixelmon-serien? Se på første episode. Vi starter med å se Dennis lage lyder, og du ser Prebz og Dennis stå på skjermen. Det var en veldig god motivasjon til å klikke rett unna. Vi går inn og ser på den første videoen deres. For helvete, hva er det som skjer da? Nei, vent. Hallo! Hei! Fuck det. Ok, det var Minecraft. Det er veldig stor feil. Det var veldig mye... Wow! Look! Motherfucker! Jævlig syk, det var i går liksom, faen, helvete, veldig bra. Ok, men det verste var at dere hadde bedre thumbnails her enn dere har nå. Hva er grunnen til det? Er grunnen til at dere har dårlige thumbnails nå er fordi dere faktisk lever av YouTube og hele dagen deres på å lage videoer og thumbnails? Eller er det noe annet, jeg vet ikke faen. Ok, nei, seriøst, jeg må snart slutte nå, for det nå er jeg må ta solbrillene, nei, 3D-brillene, sånn at jeg kan være litt snill også her, ja, ok. Ja, jeg merker det allerede. Ok, 10 000 spesial for 3 år siden. Etter 1 år så hadde de 10 000 subs. Det kan det være jeg har, og det er jeg sikker på at jeg har. Nei, på 1 år? Faen, jeg har holdt på i 1 år nå. Okay. Er det dere som har laget thumbnails av selv? For de er ganske bra, egentlig. Bortsett fra at det ikke er så jævlig bra. Pixelmon, ok, det er gamle greier. Ja, faen, jeg tror det var noe som ble viral akkurat nå, jeg vet. Jeg har 0. Oi, se her, ja. Dennis med noe hvitt i ansiktet, det liker vi alltid. Neida, men mest populære videoen de har på sin kanal, det er Rap Battle, og den har blitt sett 1,2 millioner ganger. Prøven er best, LMD, at jeg med den battlen er like sikkert så brann rykker ned. Der ser dere, folkens, dere får som dere vil. Dere sa dere ville ha Prebz og Dennis, og jeg ga dere Prebz og Dennis. Hva synes dere om det her? Jeg bare faen så sur i dag, det merker jeg, så brillene coin. Neida, men ok, sorry, hvis dere likte det, like, favorite, subscribe, så kan du minne se videoen. Hvem skal jeg klare neste gang? Og jeg sier igjen, alt her var bare sagt for kødd. Jeg mener det. Ingenting var ekte. Sa noe frekt, så mente jeg det ikke som frekt. Sa noe som var frekt, ja, så mente jeg ikke å si det ordet egentlig. Det bare sa jeg for underholdning, ok? Så haters, kjør på. Dere er god. Inspiration. Nei, jeg kommer ikke til å slutte, dessverre. Uansett hvor sjalu du er på meg, så kommer jeg ikke til å slutte med å lage de her videoene. For det... Jeg vet ikke hva. Egentlig, jeg synes det er gøy å snakke ned om folk, så da føler jeg meg bedre om meg selv. Nei, ok. Jeg er ikke mobber i det hele tatt, jeg er snill mot andre. Hvis du hater, tror jeg... Sub nå! Ikke det at dere hatere kommer til å se den er ferdig en gang, dere kommer til å hate uansett. Men Sub og bli min beste venn. Min beste venn. Hvis du subber på meg, så er jeg min beste venn for alltid. Jeg lover deg. Ok. Hvis dere likte det, oh my god. Ny dag, nye depresjoner, nytt helvete, nytt faenskap, ny motivasjon til å drepe seg selv. Det er egentlig det som skjer med dagene. Lik hvis du er enig, sub hvis du er enig, sub på meg, og jeg subber tilbake, jeg lover. Eller gjør jeg det? Jeg vet da faen egentlig. Det finnes en ting som også gjør meg forbannet. Jeg sier det egentlig i starten av alle de her videoene. Jeg har ikke tatt introen enda, så du vet egentlig ikke hva jeg skal. Selv om du kan lese titlen, og jeg er jævlig dum. Unnskyld. Når større youtubere skriver til meg eller kommenterer videoene bare for at jeg skal føle meg mindre i denne verden. Denne personen jeg nevner i denne videoen i dag er et stort eksempel på å trykke meg ned. Altså, jeg skal lese kommentarene dine med din dialekt for å gjøre det mer følsom. Hahaha, good video, sjø. Neste kommentar. Kul video, sjø. Nei, neste. Om du er den beste youtuberen i verden, skulle ønske jeg kunne gi alle subsammen til deg, sjø. Hei, mine beste venner. Velkommen tilbake til den mest beryktede serien på hele YouTube nå. Til dags Barry Arendal for den eneste youtuberen i alderlaget. Og i dag så skal vi kle av en person som er en mester på å trykke folk ned i samfunnet. Kristine Bremnes. Først vil jeg bare si til alle dere som liker Kristine Bremnes eller Amalie Olsen, som alle subsa og hosa kommer ifra. Nei, tulla. Det var ikke ment som en hei kommentar, men du har sagt det selv, Kristine. Jeg skal ikke si at jeg tulla før etter videoen er ferdig, eller nå. Hvis det sier noe frekt i løpet av denne videoen, så er det ikke ment som frekt ment, så hate dere, fuck dere, ga til helvete. Men dere kan bare subbe på meg uansett, alle, you know. Get rich, get famous, good night everybody. Nå må vi begynne her. Jeg har ingenting imot Kristine, hun har masse swag, hun er kul. Jeg har ingenting imot videoene hos, jeg ser på de hver eneste dag, på repeat. Akkurat som jeg med alle de andre jeg kler av. Deprimerende høres det ut å si det nå. Men ta og sjekk ut videoen etter Kristine. Kristine, ikke ta noe seriøst, for det, jeg mener ikke det her annet personlig enn at du er en jævla taper fra før av. La oss komme inn i det. I det jeg åpner kanalen her, så kan du se håndskriften hos. Hvis jeg ikke visste hva du hette og skulle lese det her. Knitine Bumnei. Kreitine Brønnei. Kanskje det er sånn dere sier det opp i Troms, eller hvor faen du er fra. Det må vi finne ut av. Infoen til Kristine Bremnes. Hello. Jeg er Kristine, og jeg er 18 hele år, selv om jeg ser ut som 12. Jeg gikk inn her for å faktisk finne ut av litt ting om det. Jeg hater meg selv og elsker Johnny Boy. Tusen takk, Kristine Bremnes. Den beste tingen med kanalen din var akkurat det jeg inspiserte selv og tok inn. Thumbnailsa dine, ja. Veldig... Ok, nå skal jeg leke Kristine Bremnes her. Nå skal jeg lage en thumbnail. Ser du, jeg klarer å lage bedre thumbnails enn Kristine bare på de få sekundene jeg brukte. Nedover her går jeg og ser thumbnailene. Det ser ut som en barnehage på en plass. Se her. De går i gjett med hverandre, men hvor faen er følelsene? Se på de to der. Jeg blir nesten påkjørt. I almost died, dude. Ingen vil se denne her videoen her. Vet du hvorfor, Kristine? Gjett en gang. Hvis du hadde skrevet I died, dude, eller jeg ble påkjørt, da hadde alle sett den. Jeg lover deg, for alle vil se deg dø eller bli påkjørt. Satan, jeg føler haterne kommer innover. Faen, jeg lukter der allerede. Så her har vi videoen med Amalie Olsen. Jeg kan vedde på, Kristine, at den videoen din med mest views, den er med Amalie Olsen. Amalie Olsen hadde jævlig kort hår der, da. Ok, det var faen ikke Amalie Olsen engang. Dette er kjæresten til Kristine. Hvis dere ikke kjæreste i det jeg lager denne videoen, blir det jævlig kleint etterpå, men you know, I live for kleinhet. Du har 33.169 subs. Jeg nærmer meg deg som et faen satan. Jeg har 7.756 subs. Det betyr at du er bare en tredjedel over meg, cirka litt mer, kanskje en fjerdedel, jeg vet da, faen, en og en halv fjerdedel. Jeg driter i det, men sjekk ut disse kanalene. Ine Undheim, Amalie Olsen og Gine Tausen. Hvor faen er mitt navn der? Jeg sier det hver gang. Og du er jævlig copycat av meg. Se her. Du har grått akkurat der. Jeg har grått akkurat her på akkurat samme lengde. Og jeg vedder på at jeg kunne tatt en linjal og målt avstand fra der til der. Og det hadde vært akkurat liksom der. Du ser når det bytter veldig fort. Akkurat. Faen meg ratt! Jævlig sur når du ser sånn. Du har 73 000 views på den der. Det er ganske mye mer enn det man fortjener. Se her. På den thumbnailen. Det ser ut som bind du har der, og det er litt mensen på. Veldig ekkelt å vise mensenbind på skjerm. Her viser du frem litt sånn DH-saker. Bare for at folk skal inn og si «Nei, vi ser hun tar på seg bærhånden sin». Det er derfor du har 53 000 på den. Og den her hvor du sier du er naken foran en fremmed gutt. Åh, skittende lille Kristine er naken foran en fremmed gutt. Har 50 000 views. Kåte jævla, skal jeg si deg. Jeg vedder på, kan du se om det er mest gutter eller jenter som ser på denne her, så kan jeg love deg at det er i hvert fall like mange gutter som i forhold til egg-roulette-greia med Ine Undheim. Men nedover her, her har vi kleine innrømmelser og ekle utfordringer. La oss se den videoen. Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny video. Så i dag skal vi spille Nødt eller Sannhet. De skal spille Nødt eller Sannhet. Jeg skal kommentere noe genialt. Er du nødt til å leke det? Jeg kan hardt vedde på at du er fra Trondheim. La oss leke en lek som er fra nå av kommer til å ta med i alle Kleav-episodene, hvis jeg husker det. Wow! Den heter Etterlign en setning fra bestemt YouTuber. Nå skal jeg finne en video, og så skal jeg etterligne noen setninger hun sier. Det var kula. Det var kula. Nå er jeg stygg i trynet når jeg gjorde det. Nå er jeg stygg i trynet og jeg gjorde det. Hekkan. Hekkan. Neida, men fuck it heller. Da var den leken over. Hva synes dere? Rate fra 1 til 10. På en skala fra under det. Din første video. Chubby Bunny. Hallo. Så akkurat nå skal vi spille inn Chubby Bunny. La oss bare si at du brukte den mest vanlige videoen å lage som første video. Som din første video. A monkey stole my phone? Yeah, so a monkey stole my phone. Aner faen ikke, men tilbake til Bremnes. Vi må nå gå gjennom kanalen til Bremnes i et sammendrag som runder av denne episoden. Jeg sier det igjen, det var kødd alt sammen som var frekt for faen, uansett om jeg sier noe fint eller frekt. Nei, vent nå, faen meg litt her. Jeg glemte hva var 3D-brillene mine. Da kan jeg bruke de til sammendraget. Se her. Dritt thumbnails. Dritt bilder der. Så lenge det ikke er en nær bekjent eller en person som står der nær som har laget det. Da er det veldig bra faktisk. Men hvis det er du som har laget det, fuck it all, motherfucker. Hun driver og reklamerer for sin Instagram bare for å få flere følgere. Fordi hun er oppmerksomhetssyk. Hun holder på med Photoshop på en måte som er veldig dårlig. Hun lager video med kjæresten sin for å få flere views. Hun lager også sminkevideoer. Eller det er faktisk ikke så mye sminkevideoer, jeg vet da faen. Men hun lager masse forskjellige videoer som er gøyale for mennesker med sosiale problemer. Neida, tulla, den må jeg bare si tulla, for det der tar dere seriøst. Hun lager alt mulig for slags videoer. Hun er sponset av et eller annet, tror jeg. Junkyard, jeg vet ikke, hun får sikkert noen jobber derfra. Hvilket nettverk er det med i KB? Hun lager videoer som er jævlig dårlige. Alt i alt en jævlig dårlig kanal som burde stoppe med YouTube. Så lenge du ikke sier «Hei, hei Jonas, du er veldig kul, du fortjener alt». Så ikke bruke hjelpen fra han her til å hacke brukeren din og ta den. Hvis dere likte denne videoen, like, favorite, and subscribe, Kristine Verenne, så jeg håper ikke du tok noe seriøst. Hvem vil dere at jeg skal kle av neste gang? Grunnen til at jeg tok henne her nå var ikke fordi det var en jente og jeg ville ha oppmerksomhet fra en jente. Nei, ikke faen, det var ikke derfor. Det var fordi jeg har nesten ikke tatt noen jenter, og når det står av klær av, og så en jente etterpå, da vil faen meg folk se. Så toppen av alt, jeg får med fame av det, Tappelino, get the fuck out of my face. Hvis du skal hate på det, lag en video med meg, det går greit, men jeg får med fame av det også. Alle dere som tror jeg er cocky, nei det er jeg ikke. Jeg er da jævlig flink. Jeg vet akkurat hva jeg skal gjøre. Jeg er så smak. Jeg er faen meg en skurk, som Kattekryp sier. Jeg er en skurk, og jeg er et ond geni, som både Tappelino sier, og alle andre. Jeg vet hva faen. Men takk for at dere sabber. Hvis dere likte like og subscribe, så snakker vi i neste video. Ha det. Nei, men så mange fine videoer her. Amalie Olsen, når fikk jeg mensen? Ok, se Heia Pitbull og... jeg har lyst til å se på en YouTuber med J i fornavn. Kanskje en O etterpå. Jottersen? Hei mine beste venner, velkommen tilbake til den mest beryktede serien på YouTube nå til dags i Arendal. Ingen andre YouTubere i Arendal enn meg. I dag så skal vi kle av en person som jeg har hatt lyst til å kle av veldig lenge. Både på ekte og på video. På ekte på video også til og med. Og så har jeg lyst til at han skal kle seg selv på video og sende til meg. Jottersen. 3D-brillene på. Jeg kan se dybden på din kanal her og nå. Forsida på kanalen. Her har min kanal-trailer med 25.936 views. Vi må se traileren. Hva i huleste er det her? Hei sånn, mitt navn er Joachim. Mer kjent som Jottersen med kanalen her. Jeg... Æsj. Min navn er Joachim, bedre kjent som Jottersen, eller Joachim, kanalen her. Hvorfor i faen har du en sånn thumbnail på deg? Herregud, se. Du har bare klippet vekk kroppen din. Og så tatt en random bakgrunn med farge og limt kroppen din på. Jeg hater YouTubere som gjør sånn. Vent nå litt. Uansett, ok, men jeg går rett inn på videoene dine. Thumbnailser, bullshit, titlene, enda mer bullshit. Hva er det? Jottersen, du ser her, er YouTube ødelagt? Hvorfor faen bruker du clickbait? Det er noe galt her! I de siste ukene har egentlig YouTube oppført seg veldig merkelig. Ok, vet du hvorfor det, Jottersen? For det du suger! Nei, men nå vil jeg ha en pause midt i, ok. For det, jeg merker på meg selv at jeg har blitt bedre til å roaste, og det betyr at dere faen små drittunger som er under 12 år, som ikke skjønner at det er kødd. Se nå, det her er tull, Jottersen, jeg elsker det. Nå har jeg faen meg gjort det, nå har jeg dogget til hele skjermen. Men uansett, det her er kødd, og Jottersen, han vet det, han vil bli kledd av, stol på meg. Alle dere som hater på meg, jeg gir faen, det blir gode videoer ut av hate-kommentarer uansett. Så jeg gir egentlig faen i haten, men jeg vil bare at dere skal vite at det her er kødd. Alt jeg sier som er frekt er meint for underholdning, ikke noe annet. Jeg elsker Jottersen mer enn jeg elsker meg selv uansett. Se her, ja. Hva i all verden skjer her, den thumbnailen? Det ser ut som at en person har sex med Donald Trump. Alle videoene dine nesten har de samme jævla uttrykka. Se her, den er prikk liksom. Jeg venter nå faen litt der. Hvor mange av de har du gjort? Den tommel opp, den tommel opp. Ha! Og se her, han har ikke skjegg der. Ok, han har ikke skjegg der, det ser dere, det er dere enig i. Går du inn på videoen så ser du han har et jævlig langt skjegg. Jeg liker veldig godt skjegget ditt av Jottersen. Men nå vil jeg se litt her, for din mest populære video, det er politibetjent Jottersen GTA V-mods. Altså, er Jottersen politi? Det må jeg se innenfor. Hallo, mitt navn er Joachim Jottersen, sprø type fra en liten øy som heter Tjøme Sprø. Og så du gjør jackass-ting på kanalen din, skal vi se her. Jackass. Har du faktisk skrevet jackass i... Ja, Jottersen har en video for 2 år siden med 400 views. Stakkars liten gutt, jeg liker ikke å se på folk bli mobbet. Jottersen, du legger ut videoer hvor personer blir mobba, men faen, du har 1,2 millioner avspillinger. Hvorfor faen har du så mange, seriøst? Jeg har ikke sett videoene dine siden dagen jeg så den første videoen din. Åh, fy faen, så jeg... Hei, Johnny Boy! Åh, Gud av meg! Åh, hei, Jottersen. Det var veldig fint å hilse på deg. Men Jottersen, fy faen, du har 8672 subscribers. Jeg har 4045. Så jeg kommer for å ta deg igjen. Som et helvete, Jottersen. Og når den dagen jeg har tatt deg igjen, skal jeg unnsubbe på deg. Neida, tulla, jeg skal ikke være strekk. Anbefales varmt. Wise-Espen, Voldelig Ole, Zapix, Norsk Gaming, Miss Petter, Simmeres. Ser det for faenske ut at jeg anbefales på din kanal? Ok. Faen, jeg tror jeg skrev feil. Jeg må skrive anbefales. Men ja, uansett, du har ganske mange subscribers. Hvorfor har du det? Jeg vedder på at det er fordi du var med på Zonen. Jeg tror den Zonen-serien din var jævlig populær på kanalen din, for å si det sånn, Jottersen. Men jeg skjønner jo det, man blir lei av Minecraft, og Minecraft blir lei av personene også, for å si det sånn. Mange har du av du her? Er det du som lager thumbnailsene selv? For det ser jo ut som en tredjeklassing har vært å lage en thumbnail, og sånn at nå skal jeg lage en bedre thumbnail enn du, Jottersen, om du. Se her, allerede en bedre thumbnail enn det du har laget. Neida, ok, men vi går nedover. Thumbnailsa dine, de passer veldig bra sammen, for å si det sånn. Du kjenner veldig mange store youtubere. Du kjenner folk som Daniel, Truls, Voice Espen er egentlig bare en taper, så 29. Faen, du er med, viser meg. Vi må se om du er politi, forresten. Ah, wow. Ok, da bare hoppa en fyr, bare blupp. Jeg bare hoppet en fyr sånn, vup, ut av ingenting. Jeg bare, greit er du? Hei, har vi noen flere feil enn det var på denne kanalen til nå? Ponderen plussen mispetta er lik sant. Jeg så cirka 15 minutter og 18 sekunder av den videoen, så sa jeg mispetta ligger der, og ponderen ligger der. Jeg ville rett og slett ikke se mer, for det, du vet, å legge ut sånn på YouTube kan få deg bannet. Men en stor feil, Jottersen, du har 8,600 subs, det ser vi. Men videoene dine får mindre. En stor feil, nå skal jeg si noe snilt faktisk, er at hvor faen er dere alle sammen? Se videoene hans, de er bra. Nå kan jeg si slemme ting igjen. Hei så folkens, mitt navn er Chris, og velkommen tilbake til en ny episode av Garry's Mod. I dag så er det freestyle med Jottersen og Supercliff. Den videoen blir bra. Fuck off. Oi. Fuck off, fuck off, fuck. Ok, da ødela du videoen, Jottersen. Så fort du åpnet kjeften og avbrøt Supercliff, så ble det et helvete. Du lagde en god julevideo her. Så jeg vil takke hver en som har skrevet sikkert mye dritt om meg. Han vil takke alle som skriver dritt om han. Stakkars, han er så pjusket og søt. Nei. Faen, har du tenkt å sprenge fly? Er du terrorist, eller, Jottersen? Ok, jeg vil finne Jottersen på Instagram. Snapchat. Twitter. Se nå, Jonyboy. Søker på det. Hvor faen? Han la ut en video om meg. Når han reagerte på min video, hvor er den? Ja, der ja! Se nå! Nå skal vi lage roast-video. Nå skal vi ikke. Jeg skal ikke lage roast-video, jeg bare kødder. Men også velkommen til en reaksjonsvideo. Og det er ikke, her er ikke noe sånn rant-video eller Leafys her eller hva søren, det er ikke det. Det er faktisk noe jeg ble spurt om, eller jeg tenkte selv, eller noen andre som spurte om at jeg kunne lage reaksjonsvideo på mine gamle videoer. Dessverre så er mine gamle videoer ikke tilgjengelige for meg. Jeg har på en måte vært sånn om at jeg har tatt den vekk, så de er ikke der. Men en annen ting jeg vil gjøre er faktisk å vise dere en liten YouTuber som faktisk... En liten YouTuber, Jottersen, du din jævla faen, er faktisk den største YouTuberen i mitt hode. Som faktisk gjør et utrolig godt arbeid med å lage en serie som heter Svartelisten. Og han heter Jonyboy. Han har gjort... Så skal jeg vise at hvor ganske morsomt dette er, hvor ganske originalt dette er. Ja, er morsom, original og hvor ganske barnslig det er. Jottersen, du kalte The Roastmaster for barnslig. Det betyr at jeg nå kommer til å roaste deg. Sant, jeg gjør jo det nå, faen heller. For å runde opp i det her, så vet vi nå at Jottersen er en person som lager videoer som ingen burde se på fra nå av. Nei, wow. Neida, du la, ok. Seriøst, alt jeg sa, jeg har blitt jævlig god til å roaste, for jeg er faen så ukreativ for tida. Neida, jeg er faen så kreativ egentlig, jeg er faktisk jævlig god. Tusen takk for 4000 bestevenner, det betyr faen så mye. Innen den her ute har jeg sikkert 17 000 bestevenner, har jeg ikke det, så ser dere aldri videoer av meg lenger. Neida, tulla. Noen har laget diss-track om meg, så jeg skal la... Den spiller av nå slutten av denne videoen. Tusen takk for at alle sammen så på. Gå og leave litt like på Jottersen sin kanal. Det er absolutt verdt det. Så sjekk den ut, Jottersen. Sorry hvis du tok deg nært av henne. Jeg mente ingenting. Og alle dere som liker Jottersen, ikke hate. Det her er bare ment for kødd og underholdning. Så ha en fin dag videre, folkens. Så snakkes vi i neste video. Ha det! Åh, det var jævlig godt. Hei mine beste venner, min navn er Johnny Boy i dag. Velkommen tilbake til mest berykta serien på YouTube nå til dags. Jarendal. En eneste utøver. Ja, ok. Jeg sa til meg selv. Siste gang jeg tok den introen, men det har liksom blitt introen da. Så vi gjør den hver gang uansett. Eller gjør vi det? Jeg vet ikke, men uansett, faen ta. Det her vet dere jævlig godt. Det finnes en ting som gjør meg forbanna, og det er youtubere som har flere views og substemme. For å ta ut min aggresjon, så klærer jeg av dem på en måte som jeg finner deres feil og åpner øynene deres for hva de egentlig er. Et menneske, et monster, et udyr, kreps, jeg vet da faen, en måke, jeg vet ikke, en måke, et dyr, et virveldyr. Før jeg begynner denne videoen, hvor jeg klærer av Hermandal, så vil jeg si at jeg har ingenting mot Hermandal. Jeg liker den youtuberen. Alt han gjør, det er veldig bra. Så dere trangsynte jævla tapere der ute som tror at jeg mener alt det jeg sier og mobber, snakker dritt om han. Nei, det gjør jeg ikke. For både jeg og han vet at dette er kødd. Hermandal, jeg håper du vet at dette er kødd, for det er kødd. Det er tull. Jeg hater ikke denne youtuberen i en plass. Så hvis du, trangsint lille jævel, skriver nå hat i mitt kommentarfelt, så bryr jeg meg faen ikke. Nå skal jeg bare le så jævlig meget, for jeg skulle ønske at dere ble truffet av all den motstanden i ansiktene der. Nei, jeg vet det. Ok, nå, wow. Neida, men det er ikke hate det som sier, så nå vet dere det. Jeg vet at dere trangsynte jævler ikke klarer å høre det her en plass. Dere kommer til å ignorere det jeg sier nå og skrive hate uansett, men det gjør jeg ikke nå, for jeg blir meg faen ikke. Sorry for at jeg kalte dere trangsynte jævler, men dere er det da. Det hjelper ikke at dere er under 12 år gamle, dere er trangsynte som faen uansett. Her sitter en 20 år gammel mann og kaller barn under 12 år trangsynte som faen. Satan, jeg lever opp til forventningene mine, altså. Neida, men dere, ok, nå begynner vi. Jeg har da søkt opp i kommentar... Nei, faen, jeg trenger ikke det her. Jeg har søkt opp i søkefeltet Hermandal, og da kommer jeg til denne kanal. Hermandal. Eller, er det Hermandal eller Hermandal? Jævlig dårlig YouTube-navn, det er det verste YouTube-navnet jeg har sett. Nei, vent, faen, han heter Herman... Jeg bare tuller, altså. Ok, vi ser her er det mange videoer. Det første jeg vil se på er ikke videoene dine, det er infoen din jævla lille sødengel. Åh, hei alle sammen. Åh, det litt fungerer jævlig faen, altså. Mitt navn er Herman, og se på denne kanalen er målet mitt å få deg til å le. Tenk dette ble kleint, eller han der trenger psykolog. Ah, nei, det gjør jeg. Jeg skjønner faen ikke en dritt av det du skriver her, Herman. Hva jeg skal svare til det her? Faen i helvete, sjekk ut disse Murdrocks. Amalie Olsen, Magnus Numme, Nummedal, Nikolai Brekke, Splay. Relaterte Hanna, Stina, Nelly, Stine. Faen er Johnnyboy her en helvete heller. Det til helvete, abonnentolog. Fy faen, du har vokst som et grønt svart helvete. Og under en måned gikk du fra... Hvorfor i faen? Samarbeid, Hermandal, alfakrøllmail.com. Ok. Nei, vent, jeg kan bare sende en personlig melding. Samarbeid. Sånn. Sånn, nå tipper jeg på at det kommer ut en samarbeidsvideo med meg og Hermandal nå snart. Videoene til Hermandal ser ut til å være helt for jævlige. Han har intervjuvideoer, han har... Se på de raske brillene der. Åh, faktisk, fetteren min er inne der. Har dere lyst til å bli med inn? Ja! Jeg filmer! Jeg filmer, bror! Har du kjørt i? Hæ? Har du kjørt i? Om jeg har? Kjørt i? Ja! Satan, nå ble han jævlig sur, den der fittetryne. Ok, han går med bokseren på utsida av buksa. Foran små unge jenter som ikke... Det er jo faen så sprudlen... Nei, ok, jeg skal ikke si noe drøyt. Det er små barn, jeg kan ikke gjøre noe. Kalle Kukvik, ispek. Kaller du han Kalle Kukvik, det er det beste... Dårligste navnet jeg har hørt i mitt liv. Faen ta Kalle Kukvik. Du har jo faen i satan så mange views. Hva faen skjer med det? Får du så jævlig mange views? Faen, jeg får jo så vidt 1000 views. Selv om jeg har 2118 subs. Helvete til satan, altså. Alle de subsa mine venter jo bare på det jeg kler av videoene, da faen kan ikke... Ok, se de andre videoene mine, jeg lover dere, dere kommer ikke til å like de. Neida, men vi må se på en video, så må vi dømme denne herremannen her. Hermandal, Hermandal. Hva? Nå vil jeg inn og se på din nye første video. Hei alle sammen, og velkommen til min kanal. Som veldig mange andre youtubere gjør på en sånn kanaltrailer, så pleier de å si på denne kanalen... Nei, jeg kan ikke se mer. Jeg har delt kanalen din med alle vennene mine og halve slekter. Det er ok. Men jeg har hørt rykter, Herman. Er du skuespiller? Svar meg på det. Svar meg! Herman! Svar! Svar, Herman. Ok, hvis Herman ikke ser denne videoen, så skal dere sørge for at han ser den. Sånn at jeg kan bli populær og jævlig rik, og Herman, du skal kommentere videoen, og så skal du be meg ta over kanalen din, sånn at jeg kan shoute til meg selv på din kanal. Dæven, jeg kan allerede lukte dere trangsynte jævla fittefolk som kommer til å hate på denne videoen, og begynner å bli for hard, eller? Nei da, jeg ikke det. Jeg har skrevet til bandet noe jævlig infoen min, så... Den her har jeg hørt Ok, det skal vi faen ikke se. Han har 43.947 subs. Hvorfor i fanskenske søren har du så mange? Sorry, Herman. Hvis du ikke liker banning, så faen i helvete, satan, sa! Okay. Han lager ut en video om drømmejenta, du Herman Dahl. Drømmejenta finnes i alle jenter, du må bare se riktig på dem. Ok, det ble bare hyggelig jo. Subber ikke på deg. Se nå, Herman, se nå. Og alle dere hatere som tror jeg hater på han, se. Jeg subber på han, men han subber ikke på noen man ikke... Jeg må bare gå... Bare vente litt nå. Jeg må skrive satan ned. Jeg må bare skrive en... Du salte, jeg elsker deg. Det nå skrev jeg her nede, og så kommer noen til å skrive... Er du homo eller? Faen, altså. Ok, uansett hva jeg gjør, så... Hei, jeg må bare fortsette. Mest populære videoen, det er fjortis. Han har vært i Tusenfryd. Faen, hvorfor er den så populær, da? Har jeg fått kjæreste, og så er du med en jente? En cupcake, jævlig vittig. Nei, det var faktisk veldig vittig. Det var det. Har jeg hatt sex, satan? 135.000, så var det satan om en kåte små jenter som nettopp har begynt å gni klitten sin, som så den videoen der. En melding på YouTube, der var det en som spurte om, har du hatt sex i senga før? Wow, nå har jeg lyst til å se resten av videoen. Det har jeg faktisk. Jeg har lyst til å se om du har hatt sex før. Kan ikke du svare på det i kommentarfeltet mitt da, Herman? Har jeg blitt mobbet? Det håper jeg vært... Neida, jeg tuller. Nå begynner tida å gå opp. Men alt i alt her, thumbnailser til Herman Dahl. Faen i helvete. Jeg kan ikke tro at du har laget de, for de her er veldig bra. Og når jeg ser på du, så ser jeg en inkompetent liten kakelakk som ikke kan lage thumbnails. Nei. Jeg tuller. I det jeg føler at jeg begynner å bli for drøy, så må jeg komme inn med sånn der tullballe en gang. Hva faen? Jeg kan klaste inn flere, for det er for dårlige videoer, rett og slett. 30.000 subs for 2 måneder siden, og nå har du 40. Dæven, altså. Ok, du skyter deg selv. Den videoen vil jeg faktisk se. Ah! Ok, jeg skuffer Herman, jeg så ikke en eneste pistol i den videoen, men jeg føler egentlig, nå har vi sett videoen, og vi har funnet noe ut av at Herman Dahl er ikke en Herman, han er en kakelakk, mann. Kjønnet, det er mannkjønn, det vet vi jo alle, det ser vi jo. Han har jo ikke vist kuken sin. Men, Herman, kan du ikke lage en video hvor du viser kuken din, så bare privat, og så sender du den til meg? Nei, faen, nå blir jeg litt røy, hva er det som skjer? Jeg har drukket så mye sjokolade, faen så gira! Neida, ok, men tusen... Nei, vi avslutter nå. Alt det her var kødd. Jeg tror jeg sa ganske mye frekt, egentlig, men uansett... Jeg mener jo ingenting av det jeg har sagt som frekt. Så tusen takk for at dere så på. Hvis dere likte det, like, favorite, and subscribe. Så snakker vi neste video. Hvem skal jeg kle? Kanskje Prebz og Dennis. Eller, ha det! Hei dere, mitt navn er Johnnyboy, og velkommen tilbake til meg, mine beste venner. I dag kommer dagen dere venter på. Kanskje dette blir den mest avanserte klær-episoden noen gang. 2 personer, 4 kanaler, uendelig mengder med feil skal nå finnes. Bye-bye og Huggen kommenterte at jeg skulle finne feil til å knulle i forrige episode. Det de gjorde da var å sette seg selv på lista over folk som skal henrettes av meg. Men faen, det var ikke det jeg skulle... Folk som skal bli kledd av. Altså, ikke at jeg kler av klærne på dem, liksom, men at jeg finner på en måte feiler og tar av lag for lag i kanalen og går dypt som elf. faen! Vi glemte å skru på den ordentlige mikken, da må vi bare vente litt. Se her nå, ja. Ja da, nå er den gode mikken på, og nå er skjermen også på, faen. Ja da, feil med en gang. Men jeg gjør ikke feil. Bye bye og huggen B-O-H. Her har vi Jonas og Henrik, og de har så meget som faen å få subba ikke 59.645. Tilgi meg for at jeg ikke subber på dere. Hæ? Abonnerer jeg ikke på YouTube? Faen er det jeg driver med? Ok, men vi går inn i videoene. Vi begynner på magien fra september. Hva kan være her? Du irriterer meg og jeg blir litt sint. Yes. Kan ikke bli sint hver gang. Vi har tuftet på noe helt annet enn tufte, faktisk. Oh my god! De starter med en god vits. Henrik, tuftemesteren er jo selvfølgelig Olav Tufte selv. Men vi ser jo også her veldig mange som er store på YouTube er bekreftet. Hvordan i grønnsvarte helvete kan jeg bli bekreftet, for det er faen ikke. Går jeg inn? Neida, enda ikke bekreftet, men 608 subs. Tusen takk dere, det betyr usatanselig mye. Hvis det er en torsdag den her kommer ut på i dag, så er det 3 dager til den her videoen kommer ut. Så hvor mye klarer jeg å øke på 3 dager? Jeg har sikkert gått ned i bestevenner til og med på den lille tiden. Men, wow! Se her, ja! Wow! Nei, vent nå litt. Hei, vi er Jonas og Henrik. Er det bare å hugge inn 2 barndomsvenner som digger gaming? Til vanlig er vi programledere i NRK Supers FlipKlipp-studio. Dette er vår private kanal og vår kjærlighetserklæring til gaming. Hvis for eksempel vi ser deres kjærlighets erklaring til gaming. Hva gjør folk som er forelsket i hverandre? Jo, samleie. Ingenting. Sprut, jeg vet da faen hva det er. Ok, jeg skal ikke gå så dypt inn i kanalen deres. Whoop. Her nede kan vi se faen i... Hvor er thumbnailen her? Hvor er tommelnailen på den videoen? Her er det bare Minecraft. Uansett hva jeg ser her nede, så kan jeg ikke se et hint til meg. Kanskje han der ligner litt på det. Med meg nå, faen. Det er fortsatt ikke meg. Hvorfor er ikke jeg med i en av Bye Bye og Huggens video? Johnny Boy. Nei, men da går vi over på neste del. Jeg sa jo dette blir avansert. FlipKlipp-studio, her er de altså programledere. Her er det noe stort feil. Her har de byttet identiteten. Altså, jeg vet ikke om det faktisk er de ekte bildene av de. Det kan jeg umuligens vite. Først skal jeg sjekke om jeg er med på denne kanalen, Johnny Boy. Nei, kanskje jeg søkte feil. Kjekk gutt. Kanalen har ikke innhold som samsvarer med kjekk ut. Og det her kan vi kødde med. Bra videoer. Kjempegøye videoer. Denne kanalen er ikke innholdet som samsvarer med kjempegøye videoer. Wow, her har vi det gøy. Dere er veldig kreative med thumbnails her. En sirkel rundt på toppen for å få det til å se mer fargerikt ut. Her har vi en reke. Hæ, Henrik? Er det bare meg, eller ser ikke det ut som Henrik? Ok, skal vi se om vi finner noe av Henrik her. Veldig bra tips, ok. Jeg ble helt inn i denne videoen, men tilbake til de satansfeiler. De er med i NRK, de jobber for meg fra NRK. Ser det ut som jeg jobber for NRK? Nei, nå så langt inn i det svarteste helvete. Nei, om jeg ikke gjør det. Videre til de private sidene. Henrik Hilderett. Men i tights, det er det første jeg ser når jeg kommer inn på kanalen din. Ja, du er på tøyen, og du har på deg tøyen dine. Hvorfor har du faen ikke flere videoer enn det her? Det er 6 måneder siden du la ut en video. Hvorfor fanden har du ikke laget ut her flere videoer? Beskrivelse daglige videoer av og til. Satan, her har du noe riktig. Jeg har flere views enn det totalt på min kanal. Men jeg ser jo det, du har faen ikke en thumbnail. Det er så mye feil her, jeg kan ikke begynne hvor. Hvorfor står lyset der bakpå og der? Drit i at døra er åpen. Hvorfor? Svar meg hvorfor! Jonas Lihaugen, vi vet at du har masse feil. Du legger ut en del videoer, noe som irriterer meg saklig mye, for det jeg må se de. Og jeg har så jævlig lite lyst til å se videoene dine at det skulle bare faen mangle. Neida, jeg tuller, Jonas! Jonas, vi to har likt navn. Det betyr at jeg er jævlig kul. Altså, det har jo ingenting med det å gjøre at jeg er kul, egentlig, Jonas. Men du kan også føle deg kul siden du har det samme navnet som meg. Ja. Her forsvinner håret på en av dere. Hei! Så skal vi på gangsterfest. Gangsterfest? Gangsterfest? Satan, jeg vedder på at det ble en skikkelig gangsterfest, ass! Kjør løs! Ok, infoen til deg, Jonas da. Hei, jeg heter Jonas Saka, bye-bye fra Bye-bye og Huggen. Satan, du skryter. Mitt navn er Jonas, jeg har vært med i Bye-bye og Huggen. Jeg kjenner for blablabla. På denne kanalen vlogger jeg ukentlig, og så gjør jeg andre ting av og til. Veldig bra beskrivelse, du din jævel. Du har både med subs og avspilling av Henrik Hildre. Du har også flere subs enn meg. Wow, har ikke dere to sånn krig om hvem som har mest subs her? Lol, laughing out loud. Jeg kan egentlig ikke høre at du ler ut høyt, men jeg stoler på det. Ok, folkens, jeg tror dere har fått åpnet øynene deres ganske bra nå, og har innsett at de to guttene har ganske meget feil. Og bye-bye og Huggy, dere jævla. Hvis dere tok det her til dere, så håper jeg virkelig i neste video dere legger ut, kommer dere til å si unnskyld for mine synder, beklag for deres synder, og si at dere skal bli bedre. Nei, ok, greit. Folkens, igjen, sier jeg det, siden det kan være noen tar det veldig nært noen ganger, jeg vet ikke. Men alt det jeg sier er kødd. Jeg gjør det bare for gøy, bare for å bli jævlig YouTube-kjendis. Det er derfor jeg liksom snakker om større YouTubere i håp om at de ser meg og gjør meg jævlig rik og jævlig populær. Men uansett, alt det jeg sier er kødd. Du må aldri ta et ord av min liv seriøst. Hvis det ikke er positivt da. Det mener jeg seriøst. Og dere er mine beste venner, så tusen takk for at dere ser på den her. Hvem skal jeg ta i neste episode? Wow, skriv i kommentarfeltet. Wow. Og fortsett å skrive spørsmål til Q&Aen i Q&A-videoen som jeg lå ut på tirsdag. Så ha en fin dag videre dere. Hvis dere likte dette, like og subscribe, så snakkes vi i neste video. Ha det. Hei mine beste venner, velkommen tilbake til en ny video på Gianni-kanal. Hey, baby girl. Som dere nå også ser, så er kameravinkelen min på plass til vanlig sted. Dennis, derimot, han er tilbake. Han har fått munnsåret. Hei, Dennis, forresten. Hei, Jonas. Jeg vet ikke hvorfor jeg etterligner Dennis med den stemmen, men uansett, ok. Hva skal Johnny bare gjøre i dag? I dag føler jeg at jeg har litt lite selvtillit. Og det beste man gjør når man har lite selvtillit, det er å se ned på andre mennesker. For en jævlig person jeg egentlig er når jeg tenker meg om. Aldri få det til å føle bedre på bekostning av andre mennesker, så lenge de ikke skader seg og dør en smertefull død. Da kan du ta det i bekostning og føle deg bedre etterpå. Spesielt hvis du får pult lik etterpå. Spesielt hvis det er en hund. Eller et spedbarn. Ok, fy faen. Jeg vet da faen. Ok, nå vil jeg at alle skal vite det. Alle dere som omgås med meg, dere blir alltid stilt i dårlig lys. For jeg er den beste av alle oss. Men nok om min kjærlighet til spedbarn. Kan vi ikke bare gå en tur? Kan vi ikke bare ta lur? Og nok om sangene til Truls. Nei, spedbarn og Truls hadde ingenting kobling til hverandre der i det hele tatt. Jeg vet om de der pedoryktene til Trulesen over for tida, men uansett, jeg er faen i det. Men ok, faen, nå er vi jo track out, altså. Truls, be yourself, I support you, for jeg elsker oss som barn. Nei, ok, men faen, herregud, jeg klandrer deg ikke, jeg beskylder deg ikke for noe, men hei mine beste venner, mitt navn er Johnny Boy, og velkommen tilbake til den mest beryktede serien nå til dags i Arendal. Den eneste youtuberen i Arendal. Faen, der fucka opp introen min, helvete heller. I dag så skal vi kle av en stor taper som ikke bare er en taper, ikke ultrataper heller, men en multitaper. Og da snakker vi selvfølgelig om Quality Muffin. Jeg mener multiguru. Når man søker på multiguru på internett, så kommer dette opp. Videoer du kan se etterpå. Så jeg abonnerer og har vært der inne før, så jeg kan ikke se den der jævla traileren. Jeg tror jeg kan ha noen trailer en gang. Ja, dere ser også sikkert at jeg har klippet av meg. En annen ting er at det kommer til å komme ut en video etter det her hvor jeg fortsatt har langt hår, men det får dere faen meg bare leve med. Men faen, nå må vi herre helvete begynne med denne kanalen. Det første dere ser, la meg ta på headsetet og 3D-brillene. For jeg kan ikke se så mye mye feil enda. Å fytti helvete og meget feil det var her. Den første videoen som kommer opp, det er når han spiller med Truls, Henrik og Hjortersen. 5K views. Ok, du har 5K views på en video du lå ut for 3 uker siden. Det betyr at du må ha sånn cirka 5-6 tusen subs. Hvis du hadde hatt mer, hadde du fått mer views, så hadde du ikke. Du har 31 000. Ja, ok. Vi ser på opplastningen hans det. Her er for 20 timer siden lastet han opp en video som han vet hva skal kalle. Hva faen skal det bety? Du vet hva du skal kalle denne videoen, men... multiguru, du er smart der. En til etter meg nå, multiguru. Jeg er en taper. Oi, se her! Video for 2 år siden. Prøv å ikke le. Den har 375 000 views i svarte faen. Mitt navn er Multiguru, og i dag har jeg med meg broren min Kukuguru, eller Mikael. Kukuguru? Hvorfor i faen har de fått så mye views hvor de prøver å ikke le? Er dere de første i verden som har gjort det, eller noe sånt? Vi skal se på et par YouTube-klipp, og så er det om å gjøre å prøve å ikke le. Ok, du skal prøve å ikke le. La oss se her om dere ler. Det lo du av. Faen, ikke bare er du en taper, men du har også dårlig humor. Hva i svarte er det for et forsidebilde? Hvem faen putter et dyr der? En lama, det er jo et fint dyr da. Faktisk er det det fineste med kanalen din til nå, det er laman, men ikke skriften da, det ødela alt, du skulle bare hatt laman. Det der ligner faktisk ikke på deg i det hele tatt, faen sa dere for det. Men la oss se infoen din. Mitt navn er Martin. Jeg elsker å spille dataspill, film og redigere. Ok, hvis du hadde elsket å spille dataspill, film og redigere, så hadde du sikkert lastet opp flere videoer i uken. La oss se her. Du har ukes mellomrom mellom videoer. Hvis den roasten der er bedre enn min roast, burde den hatt flere views. For det er en money machine, og jeg lager youtubere. Det er ikke sånn at folk lager med. Liksom, jeg har faen aldri fått en eneste shoutout i mitt liv. Videre på infoen. Denne YouTube-kanalen ble opprettet for å dele de artige øyeblikkene jeg har med dataspill og lage video med et humoristisk formål. Jeg har ikke ledd av en eneste video du har lagt ut, unntatt den videoen jeg var med i hvor jeg fortalte en vits. Da lo jeg. NB-videoene kan inneholde satire, sarkasme og ironi for å skape komiske situasjoner. Skrev du det nå, eller noe sånt? Ikke ta det seriøst. For det første, jeg tar ikke kanalen din seriøst, Martin. Jeg ser ikke på du som en YouTube-kanal en gang. Wow, du har 6,3 millioner avspillinger. I helvete, jeg har faen ikke 1 million engang. Vi ser jo hva faen som har skjedd med verden. La oss gå langt faen inn i kanalens første videoer. Q&A tirsdag på en mandag. Satan, det er som å se PewDiePie, jo. The Multiguru 009. Hei. Ok, introen varte i faen meg et halvt minutt. Q&A-tingen, egentlig. Se hvor nusselig du var der. Du bare, I'm ready for you. Ok, det var den første videoen. Vi ser jo at du er en god YouTuber, siden du legger ut videoer på en annen dag enn det du sier. Akkurat som PewDiePie, det er jo et bra ting. Hva er din mest populære video? Det må være, jeg truer med å ta livet av meg selv. Nei, vent, faen, det var å prøve å ikke le. Men du har faen meg Pokémon Go-videoer. For et halvt år siden så stoppet folk å se på kanalen din. Se på alle viewsa du har her. Ok, denne videoen kan jeg like. Og ja, det var Kukiguru, jeg trodde det var Kukiguru. Herregud, det var litt frekt. La oss se, du får smerte, Martin. Og broren din da, selv om det er bare du jeg ville se smertefullt. Uansett, Kukiguru, du er mye kulere enn Multiguru. Ok, er du klar? Er du klar? 3, 2, 1. Resten av videoen går deretter ut på at Multiguru og Kukiguru spiser is og drikker burn. Oi, vent, faen, er det PewDiePie? Nei, vent, det var Quality Muffin. Nei, jeg mener Multiguru, faen. I faen, i helvete, i satans inngrodde faen. Hvorfor i helsvarte grønnkuken er du bekreftet? Og jeg er faen ikke... et spor av å være bekreftet en gang. Jeg er faen så vidt 1/10 på vei til å bli bekreftet, og jeg faen jeg holder på i 2 år nå, eller noe sånt. Jeg vet ikke, faen. Nei, men se her, ja. Meget kule folk. Du ser mitt navn der. De andre er ikke verdt å nevne, men jeg har vært å nevne. Uansett, det er veldig vanskelig sånn å Gå inn på en kanal som er stor, og så ser du på thumbnail også. Hvor er thumbnailen? Hvor faen er thumbnailene i det hele tatt? Det er jo faen ikke et spor av en thumbnail. Forresten dere, følg meg på Instagram. Jeg har jævlig mange deilige bilder der. Jeg heter dette. Snapchatten min står der også. Add meg, jeg er aldri på Snapchat, og det er akkurat som å ikke følge noen og følge med på Snapchat. Men på Instagram poster jeg daglig, som regel. Å, helvete, for en jævlig stygg kanal. Jeg vet da faen hva jeg skal si, det her er en veldig... Du har til og med en black and white... thumbnail, ja. Det er veldig vanskelig å tenke seg til at denne kanalen her blir sett på, rett og slett. Og hovedgrunnen til det er fordi det er en jævlig drittkanal. Ok, men sorry dere, nå må jeg seriøst ha denne pausen, for jeg har ikke sagt tulla en eneste gang i videoen. Og det betyr at jeg begynner å bli jævlig kul. Fy faen hvor kul jeg er. Jeg er kul, stikk og ta et dyr opp. Hva faen heter det når du tenner på dyr? Ikke med lighter, men you know... har lyst til å pule med dyr. Faunafil? Nei, jeg vet da, fauna. Jeg har ingenting imot Multiguru. Jeg liker den kanalen veldig godt. Jeg og han er veldig gode venner. Vi finner på ting hele tiden. Jeg har sovet som han mange ganger, for han ser feil, men jeg har heller ikke sovet sånn, for han tar alt. Men jeg tenker på han hver gang jeg sover. Som dere har skjønt, de fleste av dere som liker videoene mine, dere skjønner at mine roast ikke er ment som noe frekt eller noe slemt i det hele tatt. Jeg gjør det bare for underholdningsskyld og for YouTube-fames skyld og penger for å bli rik. Jævla hatere der ute, trangsynte kuktryner. Ikke ta det her som noe slemt, det her er ikke ment frekt. Nå vet dere det, jeg elsker Multiguru mer enn alt i verden. Faens mobil. Ja, det er dama mi. Hun er i militæret, og hun ville at jeg skulle ta med en snap. Hold kjeft, Stine. Jævla fette. Neida, tulla. Eller gjør jeg det? Neida. Hei, og velkommen tilbake til leken hvor jeg etterligner youtuberen som blir kledd av. Du kommer til å skjønne leken, den går slik. Han sier en setning, jeg skal si setningen på samme måte som han gjør det. Hei folkens, mitt navn er Multiguru, hjertelig velkommen tilbake til en ny video på min YouTube-kanal. Hei folkens, mitt navn er Multiguru, hjertelig velkommen tilbake til min YouTube-kanal. Hva i alle dager skjedde med den YouTube-kanalen her? Hva i alle dager skjedde med den YouTube-kanalen her? Og det er mange som har fulgt med kanskje siden starten også. Og det er sikkert mange som har fulgt med siden starten også. Det er rart hvis dere gjør det. Det er rart hvis dere gjør det, men... Altså, mine type videoer har ikke vært det samme hele veien, da. Altså, mine type videoer har ikke vært det samme hele veien, da. Og det er noen som liker det, andre liker det ikke. Det er noen som liker det, og andre liker det ikke. Så kanalen min bestod jo for det meste av Minecraft. Så kanalen min bestod jo for det meste av Minecraft. Ok, jeg sugde som faen til å etterligne Multiguru. Hei, takk for at dere ville komme og se på leken med Jonas Johannessen i 2017. Ok, men jeg tror det er på tide å avslutte denne videoen, faktisk. Jeg føler meg har funnet veldig mange feil, og vet nå at Multiguru kommer til å skjerpe seg som YouTuber og som et menneske, for det. Man kan ikke fortsette å leve som en jævlikt liten person som dette. Multiguru, du vet at jeg kødder. Du skjønner at jeg kødder. Alle dere haters, dere skjønner ikke det, men dere som liker meg, dere skjønner det også. Så tusen takk alle sammen for dere. Så hvis du likte eller like favorite and subscribe, så snakkes vi i neste video. Hei mine beste venner, velkommen tilbake til den mest beryktede serien på YouTube nå til dags i Arendal. Jeg er faktisk ikke den eneste youtuberen i Arendal. Shoutout til dere, jeg møtte deg, bror. Dere vet hvem dere er. Men nå, så er det tide for en ny episode med Kle av, og hvem skal jeg finne feil i dag? Det må være en stor youtuber som gjør det bedre enn meg på YouTube enn nå til dags. Nå må jeg tenke litt her. Jeg vet om en perfekt en. Gå inn på YouTube og søk på etterbarberingsvann, så finner du den her kanalen her. Neida, tulla. Ok, søk på Daniel Simen på YouTube, så finner du den siden her. Nå vet jeg ikke helt sikkert på om det profilbildet deres er tegner, eller om det er et ekte bilde av dere. Har dere skrevet det der i Paint? Ok, nå skal vi ikke gå så veldig inn på profilbildet dere. Vi ser på feila i kanalen. Når jeg så denne kanalen første gang, tenkte jeg, faen, er det en plettfri kanal på YouTube nå? Og så tok jeg på meg 3D-brillene mine, og da så jeg feil som bare det. Så Daniel og Simon, dere slipper faen ikke unna dette her. Vi ser på forsidebildet. Er det laget med... Ok... Den kapsen du har på deg der, Daniel, den er faktisk den kapsen som jeg mistet i sommer. Du har faen meg stjelt kapsen min, du, din jævla snik. Dette her er forkastelig, dere kan ikke holde på med sånn der tyveri. Nå vet vi en feil. Og så står det Daniel og Simen, når det egentlig er Simen og Daniel. Folk som ikke har vært på kanalen deres før, kommer for alltid til å tro at det er Daniel og det er Simen. Jævlig feil. Ny video hver dag, klokka 15.00 med Paint. Ok, betyr at dere i dag 15.00 la ut en video, sikkert en dårlig igjen. Jeg skal vente til slutten med å si at jeg tuller. Men jeg må bare si det her først. Hatere, jævla faen, alle her vet at det er kødd, de vet at det her er tull. Alle kule mennesker vet at det her er tull. Så hatere, hvis dere skal hate og si at det er mobber eller gjør et eller annet faenskap, så dra til helvete og kommentere en annen video. Kommenter hate Dennis eller noe i stedet for. Men ja, ok, vi ser på videoene. Thumbnailser, hvem har laget thumbnailser? Ja, men det er veldig bra å bruke Paint noe annet enn å skrive eller tegne smileyfjes. Det er veldig bra at dere bruker dette sånn som det her, for eksempel. Altså, dere får greit med views på hver video, men dere farger og barberer håret på den videoen der. Tror jeg på det? Nei. Vi har sett det her før. Dere husker når Ruben skulle farge håret blondt, men han gjorde det ikke. La oss se. Ok, jeg kan ikke se noe lilla hår eller barbering. Kan fortsatt ikke se noe barbering av hår. Dere som lurer, så er det ifa i munnen nå. Dere kan gi faen og kommentere på det. Tuller. Og i faen og da hadde jeg glemt å recorde skjermen nå. Men vi går inn på infoen. Hei, så fett at nettopp du tok turen innom kanalen vår, Daniel og Simen. For å si det sånn, den eneste grunnen til at jeg gikk inn på denne kanalen var for å finne feil av deres. Vår kanal inneholder alt fra vlogs, som det er mest av, til gaming, som FIFA og Minecraft. La oss se FIFA. Dæven, dere spiller faktisk FIFA også. Ny video hver eneste dag klokka 15.00. Mobbing er et tema som vi brenner for, for det skjer med mange andre også. Vi vil gjerne gjøre alt for vi kan for å minske mobbing. Veldig bra at dere gjør det, men jeg ble senest mobba i dag av kollegaene mine til og med. I helvete, og jeg får høre det. Nei, det er tulla. Hvis dette er en kanal for deg, så hadde det vært awesome om du abonnerte. Vi ser jo at thumbnailsa deres hører sammen, det lager i samme program. Men så begynner det å skje noe her. Nå, du holder en lighter, og dere har en 1000 degree knife. Hvor faens varmt er 1000 degree? La oss se om det her er sant. Var det fyrverkeri dere tok? I helsike! Da tar vi neste ting, og det blir party popper. Ok, dere skal få en kniv til å gløde, så bruker dere en vanlig lighter. Oi, den blir stekt. Fy faen, dere er faen meg crazy, ok? Dere er gale, dere forvirrer folk, og dere stjeler kapsen min. Vi har allerede funnet flere feil enn jeg noen gang hadde trodd. La oss se på deres mest populære video. Stopp mobbing! Hei, og kom til Daniel, Simen. I dag skal vi snakke om nettmobbing, som er et stort problem for mange. Så deres mest populære video har 79.308 views. Det er faktisk mer enn mine views på min mest populære video. Det er faktisk veldig unødvendig av dere å få mer. Hva er deres totale views? Dere har 3.082.490 avspillinger totalt. I faen, det er jo mer enn 2 millioner mer enn meg. Dere har 21.610 abonnenter. Det betyr at dere har 23 millioner for mange. La oss se på diskusjonen deres. Boy, dere er kule gutter, dere er min forbilde. Dæven, dere har faen så mye på diskusjonen deres. Mye mer enn meg, helvete heller. La oss se deres første video. Gullsnutten, A Day In My Life. A Day In My Life. Sånn som Newark har. Sånn som Newark har. Veldig bra dag i deres liv, må jeg si, Daniel og Simen. Ok, så det her står det laget av Egil Tobias Olsen. La oss se om dere har laget en video om han til takk. Ok, dere har ikke en eneste video om Egil Tobias Olsen. Åh, faen, nå så er i hvert fall en stor feil. Noen du bare må sjekke ut. Gradreshow, Jotersen, Sondre Paps, Glisse og Randulle. Vent, faen. Ok, jeg er på relaterte kanaler, men jeg faen, nei. Ok, dere burde faktisk ikke sjekke meg ut, dere. Men ok, vi går over kanalen sånn i fort. Dere stjeler, ja, dere forvirrer folk, dere er gale, dere kan drepe folk, dere har mer subs enn meg, dere har flere views enn meg. Nå må vi ta den der delen som jeg alltid pleier å ta. Jeg har ingenting imot Daniel og Simen-kanalen. For å være helt ærlig så er det en av de kanalene på YouTube nå som jeg liker best. Det er de kuleste youtuberne jeg har sett på lenge. Ja, kameraet gikk tom for minne da, men... Ok, nå er det på igjen. Daniel og Simen, de har gått gjennom jævlig mye, og de er faen så sterke. Hvis dere ikke har sett dem før, så burde dere faktisk sjekke ut kanalen deres. De har jævlig mye inspirerende shit. Jeg skal ikke fortelle for mye, siden jeg spoiler alt. Gå inn på kanalen og se videoene deres og sånn. Og så, ok, folkens, jeg vet mange av dere som ser på videoene mine. Ikke dere som elsker videoene mine og ser på alle, men det er folk der som ser på alle videoene mine og hater på alt. Hvis noen av dere trangsynte jævla går inn og hater på de her, så dreper jeg dere faktisk. Men ok, seriøst, mobbing dere. Hvis du, selv om du er min beste venn og elsker videoene mine og alt det gjør, hvis du mobber noen, uansett, hvis du bare ler av noen, for det er de annerledes eller... Uansett, hvis du mobber, så er du faktisk ikke min beste venn lenger. Så ok, la oss skaffe et sånn mobbefritt miljø her. Hvis dere liker meg, så skal dere aldri fra denne dagen mobbe eller le av noen igjen. For barn er jævlig trangsinte, men det kommer dere til å merke når dere er større. Men bare ikke mobb noen, ikke hate på noen. Det er så jævlig lett, for det er så faen så unødvendig å hate på folk, seriøst. Når jeg får hate, det er greit, jeg ler, men... Folk kan ta seg nært av det, og mye av det som blir skrevet til meg, hadde jeg vært en normal person. Da hadde jeg blitt deprimert. Dere hadde ødelagt livet mitt. Siden jeg er en jævla kul person som bryr seg om ingen andre enn meg selv, så har det ikke noe å si. Nei, men hatere, trangsinte, faen noen gang. Nok om det. Daniel og Simen, dere vet at det her var tull. Jeg elsker kanalen deres og dere andre. Ok, men hvis dere likte denne videoen, så må dere like, favorite and subscribe, så snakkes vi i neste video. Ha det bra. Vent, klarer han neste gang, tror jeg. Nei, det vet jeg ikke. Faen, da har jeg lyst til å øke selvtilliten min litt mer. Og det betyr at jeg skal finne youtubere som er dårligere enn meg. En person som er mye dårligere enn meg, det er denne personen her som heter Tobias Foddenesen. Fodnes. Jeg vet da faen hvordan jeg sier navnet hans, men uansett, vi må kjøre intro. Hei alle sammen, og velkommen tilbake til den mest beryktede serien på YouTube nå til dags i Arendal. En eneste youtuberen i Arendal, faen ta meg. Jeg glemmer alltid å skru av lyset bak meg, jeg gir faen. Som jeg sa, så er dette her en person som er veldig dårlig i YouTube, som ikke fortjener sine subs eller sine views, så vi må nesten ta og gå igjennom. For det her er det altså så jævlig mange feil at det holder på å dø. Når man søker på Tobias Fodnes på YouTube, så finner man en kanal som ser ut som det her. Er jævlig dårlig, du ser kister der. I dag skal jeg være kreativ, i dag skal jeg putte kister i forsidebildet mitt. Og så ser du et ansikt der, et ansikt der, et ansikt der, og kister der. Altså, i forhold til hvordan forsidebildet ser ut, så ser det ut som du er en Clash Royale motherfucker. Jeg vedder på at du suger i Clash Royale uansett. Ja, så her er profilbildet strammer abser, bare for å gi litt sånn der inntrykk av at du er en kåt liten sossegutt, faen, som ikke kan Clash Royale eller Pokémon Go. Men uansett, her har vi kanaltraileren, så nå tar jeg og trykker og sjekker hva han har å si her, før vi går videre inn på kanalen. Folkens, og hjertelig velkommen tilbake til en helt ny video her på kanalen. I dag så skal vi spille mer Clash Royale. Jeg vedder på at det kommer sånn jævlig dubstep-musikk nå, som om det at du skal spille Clash Royale er noe helt hypersykt nå. Der tok jeg faktisk helt riktig. Jeg tar aldri feil. Som du ser, så subber jeg ikke på det. Jeg kan trykke sub. Og så, du har 21.984.000 subs. Du har flere subs enn meg, men vent nå faen litt. Jeg kommer for å ta deg. Du lager en reaction-video på det her. Jeg blir rik. Nei, sånn kan jeg faktisk ikke forvente. For dere som tror at jeg forventer at han skal reacte på denne videoen nå, ikke faen. Hvis du ikke lager reaction-video på det her, Tobias, så blir jeg ikke lei meg. Du kommer bare til å dø. En lang og smertefull jævlig død. Ok, jeg må bare se, jeg har fått så jævlig mye varsler på Instagram. Vi går inn på infoen, for det er veldig viktig når man skal gå gjennom en kanal. Jeg skal ikke ta og inspisere elementene her lenger, så jeg kan ikke skrive mitt eget kuk. Heisann, jeg ser du fant infoboksen min, og med det kanskje lurer på hva jeg denne kanalen her faktisk går ut på. Men jeg lurer faktisk ikke et sekund, jeg bare føler meg tvingt til å gå inn og se på infoen nå, for det jeg lager video om det. Jeg liker å lage underholdning, i hvert fall ikke i infoen, fytti faen. Lurer du på noe, så er det bare å sende mail til mailadressen her. Jeg sender bare en vanlig melding. Taper. Jævla taper, Tobias. Men ok, videoene på en kanal, det er veldig viktig når man skal gå gjennom feiler. Altså når dere ser på de videoene her, så lærer dere hvordan dere kan finne feil på andres kanaler selv. Jeg klør som faen i neseburet. Thumbnailene dine, de er faktisk veldig bra. Det skal du ha. De passer veldig godt sammen, men jeg tviler jævlig sterkt på at du lager det selv, for de er bra. La oss se på dine eldste videoer. Din første video er en sminkevideo. Tok faen ikke lang tid før du begynte med Pokémon Go og sånn da. Har du slettet videoer, Tobias? Svar meg på det. Har du slettet videoer, din jævla lille kjøter? Altså, ok, greit. Sminkevideo er din første video. 75 000 views. I faen. Se hvor nusselig du var der. Se hvor nusselig du var der. Ung, liten og nusselig. Jeg dessverre ikke hadde noe foundation eller brunpudder eller noe sånt nå da. Jeg kan faktisk, du seriøst Tobias, jeg kan faen ikke se på det der, jeg dør faktisk på innsiden av kroppen min, altså, det her er hud, på innsiden der er det skjelett, på innsiden der er det noe mer, innsiden der igjen, da dør jeg, fy faen og cringe. Se på den jævlige thumbnailen der, og den, de prikk like bare del 1, del 2. Mest mainstream med bakgrunnsbrutt musikken noen gang da. Du har blogg også, ja. Faen, Tobias, du burde jo i hvert fall vært med i bloggerne. For det hadde jeg i hvert fall ikke sett. Hva er det du gjør? Ok, det der ser ut som en musical.ly, Tobias. Vi bare blar nedover de nyeste videoene. Du har jævla bra med views på alle videoene dine i forhold til subsa dine. Det fortjener du faen ikke. Se hvor mye views du har. Per video så har du dritmye views. Jeg må se hva du gjør. Heisann gutter og jenter og mine damer og herrer og hjertelig velkommen. For 4 måneder siden så hadde du 10 000 subs. Det står her, gratulerer med 10 000 subs. For 4 måneder så kan jeg også få 21 000. Jeg skal ta deg igjen før om 4 måneder. Gå litt rundt her. Ja, gå litt rundt, Tobias. Gå litt rundt. Så tenkte jeg vi skulle gå litt rundt. Ja, gå litt rundt. Veldig bra at du nevner det 2 ganger. Nå vet jeg i hvert fall at jeg ikke skal se på den. Oi, helvete. Men faen, Tobias, er du faen meg seriøs? Er det her alle videoene dine? Det er ikke rart du har mye views. Hæ? What the fuck, har du nettopp begynt? Hva skjer med deg, Tobias? Du må ha slettet jævlig mange videoer. Jeg er seriøs, det her er noe du ikke klarer selv. Se her på thumbnails, her tror jeg kanskje du har laget noe selv. Men de her, hvem er det som lager thumbnails for deg, Tobias? For de her er veldig bra laget, så jeg er sikker på at det er noe du ikke har gjort selv. Faen, nå har jeg hatet på deg. Ok, jeg må ha denne daglige pausen, alle sammen som ser på nå. Igjen så merker dere at jeg blir bedre og bedre på roasting, og bedre på å snakke dritt om folk som egentlig ikke fortjener det. Eller jo, de fortjener det jo. Men seriøst, fra kuk til alvor, som jeg liker å si. Jeg har ingenting mot Tobias. Jeg liker den sossen der, han er veldig... Nei da, Tobias, du er ikke... Jo, ok da, Tobias, jeg vet ikke hva du liker å bli kalt, men la meg kalle deg Pyskelusen. Så jeg er veldig glad i Pyskelusen. Han er en veldig god YouTuber som legger mye arbeid. Han har god grafikk på alle videoene hans. Kvaliteten er på topp. Ok, nå fortsetter vi. Jeg vet, faen, hvordan... Vi ser her at det står brødre. Først er det Valde, Lloyd og Sara, Guttrommet og Nordavinden. Jonyboy, hvor i kukens navn er Jonyboy? Du har 2,6 millioner avspillinger. Din jævla fisse. Du startet 27. desember 2011, så du har kommet så langt som det der på 6 år. Det er bra at du prøver, Tobias. Det er veldig bra at du prøver. Men ja, videre inn på diskusjonen hans. Altså, her var det faen ikke mye å se. Men uansett, han har 1, 2, 3, 4, 5 her. Oi, clickbait. Yes, clickbait helvete. Det kan nok stemme at han clickbaiter. I like your music a lot, especially type folk på Instagram. Ja, er det en sang? Den skal jeg se nå. Selfie-kongen. Hvor dum er den personen som sier at det der er musikk? Jævlig sånn der, hun bare wild-guessa at det var musikk. Jævla dårlig reklamering, hater Womack. Men la oss bare plukke ut en random video av de nye da, og se hvor gode de faktisk er, selv om jeg allerede har gjort det. Her banker han Volde. Hei sammen, folkens, og hjertelig velkommen tilbake til en helt ny video. Hei sammen, mitt navn er Johnnyboy, og velkommen tilbake til leken hvor han etterligner personen som blir kledd av. Jeg skal høre på han i en setning, så skal jeg etterligne han etterpå. Dere skjønner han er det verdt. Ja, det er det vel, fordi du er jo... Ja, det er det vel, fordi du er jo... Jeg tror ikke det har vært en Pokémon-episode hvor jeg ikke har fått en busk i øyet. Jeg tror ikke det har vært en Pokémon-episode hvor jeg ikke har fått en busk i øyet. Jeg bare gjør klar den her. Jeg bare gjør klar den her. Sånn. Ok, sånn. Sånn, ok, sånn. Da kan vi skru på skjermen igjen, nydelig, så ser dere skjermen dere også. Da kan vi skru på skjermen igjen, nydelig, så ser dere skjermen dere også. For mye lag, hva gjør vi med det? For mye lag, hva gjør vi med det da? Skal være problemer hele tiden, skal det ikke det? Ok, tusen takk for at dere så på denne leken med Jonas Johansen i 2017. Vi går over kanalen din veldig kjapt for å finne ut av hva vi har funnet som feil på din kanal. Alt fra bra thumbnails i forhold til deg. Ja, nå skal jeg faen meg snart ut og frese bakken, for den er faen meg full av is. Ja, ok, bare for å gå veldig kjapt over kanalen din. Den suger. Det var egentlig det. Hva synes du om Rosen, Dennis? Jævlig bra, men jeg synes du fortjener enda flere shoutouts av oss. Neida, men ok, Tobias, ikke ta noe der seriøst, men jeg ser det på deg som person, at du er en person som tar det her som tull, og vet at jeg ikke er seriøs med noe av det jeg sier. Jeg vet at du er en person som kan le av det, men bortsett fra dere andre jævla trangsinte haters, dere tar det ikke som kødd, og dere kommer til å klikke helt i vinkel på meg, men det gir jeg egentlig fulle faen i nå, men kjør på, hate meg. Uansett, jeg får ikke like mye hate som jeg fikk på klær av Noobwork-greier, hvor jeg får 1000 dislikes, og dere andre som liker meg ikke tror at jeg tar haten inn på meg. Jeg kommer ikke til å slutte med YouTube uansett. For dere må jo ta over YouTube, for nå er jeg jo på så jævlig god vei. Tusen takk for alle bestevennene mine nå, seriøst. Vi tar over verden, jeg mener dere, vi spiser snart sammen, alle sammen. Tusen takk for at dere så på denne videoen. Hvis dere likte den, like, følg den, subscribe. Hvem skal jeg klare i neste episode? Hvem vet? Uansett, tusen takk for at dere så på. Ha en fin dag videre. Ha det bra, snakkes i neste video. På lørdag! Eller noe sånt. Ha det. Hei, mine beste venner. Jeg har fått en enorm etterspørsel på én person som folk vil at jeg skal kle av. Her slenger jeg opp et par. Jeg slenger opp et par til, da, sånn at det ser ut som noen har spurt det i hvert fall. Sånn, tusen takk. Det er egentlig jeg som redigerer, men jeg bare får det til å virke som at det liksom er noen bak kamera som... Jeg har egentlig ikke vært inne på denne kanalen noen gang, faktisk. Jeg har aldri sett en video der. Ikke frekt med til du, men jeg skal nå inn og ha ferske øyne på noe som kan være jævlig. 3D-brillene på. Hei, mine beste venner. Velkommen tilbake til den mest beryktede serien på YouTube nå til dags i Arendal. Den eneste youtuberen i Arendal. Nei, det er jeg ikke. Vi skal nå kle av en jente, eller to jenter. Vanskelig å si, utifra navnet, som heter Hanna Martine. Da skal vi søke på det. Der, ja. 71 000 abonnenter. 71 000 abonnenter inn i det svarteste. Infoen hun ser. Hanna Martine, 17 i O, Sarpsborg. Ok, hun er 17 år gammel og har 71. En 20 år gammel mann som nærmer seg 30 000. Du har til og med 12 millioner avspillinger. Vet du hva? Dette kan vi ikke ha noe av, Martine. Hanna, eller hva enn du vil kalle deg. Vi går bare rett inn på videoene her nå. Store youtubere har en tendens til å være veldig nøye med sine thumbnails. Det kan være det her er stilen du går for. Paint. Altså, jeg hater ikke på det. Vi skal gå rett på henne her og se om hun virkelig fortjener 71 000 abonnenter. Vi tar og ser en random video, som for eksempel en Junkyard Hall. Dette her var en veldig bra Junkyard Hall. Dæven. Jeg visste ikke at du var så god. Nei, vent. Det er jo ikke deg. Kameraet gikk tom for strøm, for det var så mye feil på denne kanalen her som kunne finnes, at kameraet rett og slett ikke tålte det. Hvor i det svarte er 3D-brillene mine enda? 3D-briller, hvor er du hen? Små 3D-briller. Jeg har faen meg mistet 3D-brillene mine. Kan jo for svart ikke lage kle av video uten 3D... Jo, der var de. Wow. Ok, det første som kommer opp når vi går inn på kanalen til helvete inne, er SMS-relett Fit Maria. La oss se de første sekundene. Hei dere! Velkommen tilbake til en ny video. I dag så er jeg her med Maria og Nora og Sara som står bak her og er to veldig gode hjelpere. Ok, nå er ikke det her for å være frekk, Hannah Martini, men det går an å sette opp lysa på forhånd og så sette seg foran. Men du er jo en proff, stor YouTube-stjerne, så du trenger folk til å gjøre det for deg. I dag så tenkte vi å gjøre en SMS-rulett. Litt inspirasjon har vi fått fra andre, og jeg husker jeg digget den serien som gikk på VG før, hvor det var sånn kjendiser som hadde samlet seg med sin lille Blackberry og skulle sende meldinger, og jeg synes det var dritgøy. Og nå har det på en måte kommet litt til YouTube, så det er det vi tenkte å gjøre i dag. Så dere skal sende meldinger til folk? Fy faen, du fikk 120 000 views. Nå skal jeg sende en melding til mamma. Hvis det ikke er for 120 000 views på den her da. Lyset er deprimerende inne på rommet mitt. Jeg ser ut som en sliten utligger av det her forferdelige lyset, så jeg skulle trengt de der hjelperne du har. Oi, ser man det er Condom Challenge. Den må være gøy. Hvorfor bli så gira? Det gikk jo ikke. Den skal fylle seg opp som en boble med vann der, og man skal nesten drukne før det går. Ja, vi går inn på videoen igjen, og skiblarer forbi paint thumbnailser. Hva faen snakker om? Kan jeg spørre deg med en ting? Hvorfor får du så jævlig bra med views på videoene dine egentlig? Hva er det? Jeg gjør feil. Ok, vi går inn og ser på din mest populære video. Woho! Det er min morgenrutine. Morgenrutine. Hva er spennende med å se folk sin morgenrutine? Nå skal jeg vise dere min morgenrutine. Jeg er trøtt. Jeg skal faen meg få en kvart mil views på den videoen der hvis det ikke er noe galt. La oss se om det er noe spesielt med den da. I dag tenkte jeg å vise dere min morgenrutine før skolen. Det første jeg starter med er å slumre alarmen min et par ganger før jeg faktisk bestemmer meg for å våkne. Se her, ja. Her har du det. Du viser hud. Så går jeg inn på badet og tar meg en varm, lang dusj. Det er det beste jeg vet med å våkne opp. Jeg føler jeg våkner opp så mye bedre etter å dusje. Jeg tør ikke ha den på mer, siden da får jeg plutselig sinnssykt med copyright. Sminkevideo med blivakker.no. Jeg har også sett om jeg kunne gi Blivakker en sjanse, men jeg ble ikke akkurat noe mer vakker. La oss se din første video. Fails random og hverdag. Du sendte Baby World, altså. 24. Skal jeg vise dere min første video. 5000 views, vaselin. Helvete. Åh, fy faen, se på de gamle videoene her. Dæven steike, se hvor kul det var da. Det er bare et år siden jo. Det her var ting jeg kalte videoene mine før. Kukksprut. Oi, dæven, se her viser jeg kropp og greier. Se her også. Spilte på kropp. Fikk jeg noen views? Nei. Jeg er så sliten, derfor kler dama. Ikke for det. Haters, nå kommer det. Åh, det kommer å bli. Fuck you, motherfucker. Åh, dæven steike. Ok, men tilbake til Hannah Martini. Det er litt vanskelig å hate. Eller jo, det er lett å hate sånn egentlig. Fordi hovedgrunnen til at jeg fant denne kanalen og ville hate deg stikker på, var for det så du sømba på meg. Det kan være det var en feil. Det kan også være det ikke var en feil. Åh, se her, ja, her sitter du på fanget til en gutt. Jeg har glemt kameraet mitt hjemme, så vi filmer med her Mac-en hans. Jo, jeg la ut et bilde på Instagram hvor jeg spurte om dere kunne stille meg spørsmål. Jeg blir sur av å se alle videoene dine, for du får jævlig mye views. Herregud, se her. 65 000 views fikk du på den videoen der, som en gammel video hvor du filmer med Mac-kamera og sånn. Nå skal jeg vise deg en ting. Mitt navn er Jonas Gutten, og i dag... Det der er en video hvor jeg svarer på snaps fra mine beste venner, som er dere som ser på. 325 views, 12 likes, 3 dislikes. Vet dere hva jeg får mye views på? Det der får jeg mye views på. Det er faen meg de sykeste, men ok. Hannah Martini, du gjør det faktisk veldig vanskelig for meg når det gjelder at jeg skal hate på digg. La oss se om du har noe spennende her. Du har ikke noe Johnny Boy på kanalen din. Kult. Har du noe kult på kanalen? Det har de. Se, den er veldig kul. Er ikke dere sammen enda forresten? Det tror jeg faktisk dere er. Se Anders der. Kort hår. Kjekk ut. Som alltid. Ja. Er du veldig opptatt? Ja, litt, men også ned. Hva ser du har på deg for noe? 3D-briller. Hæ? 3D-briller. Åh. Ok, hvor var jeg hen nå? Det var Anders, ja. Kort hår. La oss se på Anders nå. Kjekkassen med langt hår. Av dæven steike. Jeg ser hvor mye views folk får av å reagere på mine hatvideoer. Det var seriøst ikke et hint. Jeg kommer til å klippe ut det her, for nå tror folk jeg forventer det. Men hvorfor får du så mye views? Herregud, det går ikke an. Infoen din er kortere enn noe. Du startet, ok da, du startet med YouTube for 6 år siden, og enda har du ikke noen kanaler du anbefaler. For en hobby-youtuber. Jeg har deg på Snap, jeg har deg på Insta, men tror du noen gang at du har merket til meg? Nei da. Nei, nå fikk jeg melding. Det er alltid... Rask overgang. Hvorfor har du så mye subs? Dreier du med blogg før? Eller hva er greia? Kan noen kommentere det i kommentarfeltet? Og så Hanna Martine, mer som hva... Tror du at du er inne? Jeg tror vi avslutter denne episoden ganske snart. Vi skal først dra en vits. Hva sa Hanna Martine til Johnny Boy? Hvem er du? Jeg har sett deg, Hanna Martine. Jeg har stirret på... Nei, ok, sånn kan jeg ikke begynne. Da blir jeg en creep. Da blir jeg faktisk anmeldt. Diskusjonen din. Hva er diskusjonen din? Hei, Hanna Martine. Jeg bare må fortelle deg. Jeg støtter deg fullt ut i denne videoen mot vold i nære relasjoner. Pluss at du er den desidert vakreste jenta som noen gang ser på TV. Ingen skriver. Kommer det snart video for et år siden? Hadde du en pause? Ja, du har holdt på lenge da, det skjønner jeg. Neida, men folkens, denne videoen er den verste klærgreia jeg har laget til nå. Jeg vet ikke hva jeg gjør med livet mitt. Jeg tror kanskje jeg burde snart spise spinneren min. Den kommer til å kvele meg så jeg dør. Men jeg har ikke sagt mye hat her i det hele tatt, så folkens, hat, det her er ikke ment som hat. Så dere som liker Hanna Martine, dere som plutselig ser det her nå. Hei, elsk meg. Neida. Men hvis dere likte det, hvem vil dere skal klare i neste episode? Bare kommenter masse i kommentarfeltet, så kommer jeg kanskje til å ta den du velger. Så takk for at dere så på. Ha en fin dag videre, så kan vi bli neste video. Hei. Faen, denne smakte jævlig feil. Apropos feil. Og apropos melk. Hei, mine beste venner. Velkommen tilbake til det mest beryktede serien på YouTube nå til dags. I Jørendal. En eneste YouTuberen i Jørendal. Ok, ja, og så heter jeg Johnny Boy da. Jeg vil bare si, starte. Det her er faen ikke ketchup. Det er et munnsår, eller herpes, som mange av dere vil si. Som jeg vet at det er herpes, og jeg har herpes i trynet. Jeg har faktisk en kjønnssykdom i trynet. Jeg er et kuktryne da. Men nei da, ok, vinkelen blir den samme som sist video, for det sånn at dere slipper. Jeg likte faktisk denne vinkelen veldig godt, så nok om det. Her kan dere faktisk se Dennis også. Ivar derimot, han kan dere ikke se dessverre, men hei Dennis. Nå kysser jeg deg med munnsåret mitt, men det går vel bra. Hvis denne videoen får 1000 likes, så skal jeg tegne et munnsår på Dennis. Wow, så trykk like! Så blir det munnsår på Dennis. Som premie til dere. Men ja, ok, la oss hoppe rett i det med en gang egentlig. Jeg har den tidligere tiden, eller de siste månedene, så har jeg lagt merke til en YouTuber som er veldig glad i YouTube. Og lager video der, på sin måte selvfølgelig. Jeg sier jo ikke at det er positivt, men jeg sier heller ikke at det er negativt. Denne personen er veldig kreativ med navnet sitt, for å si det mildt. Han kaller seg så meget som Mino Nord. Så jeg føler selvtilliten øker i det jeg ser på det her. La meg ta på 3D-brillene, for nå må vi se på feil. Wow! Jeg vet egentlig ikke hvor jeg skal begynne, og det er ikke positivt når jeg sier det, for å si det sånn. Vi ser profilbildet hans, det er en mann med bart, sånn som det ser ut. Har samlet alt av sine ansiktsgreier nede i bånden av ansiktet. Han har ørene der nede, men så ser du bildet av han der, det er han på ekte, tror jeg. Nei, det kan ikke være han. Han kan ikke se sånn ut. Nei, da tulla. Man går ikke inn på personangrep. Jeg har snakket med Minonor, eller jeg har i hvert fall hørt stemmen hans, så jeg ser på han som gode venner nå. Så det betyr at han ikke tar den der seriøst. Så ikke si at jeg mobber noen, for det gjorde jeg. Men uansett, ok, vi har Minonor her. Han ligner faen ikke særlig mye på selve profilbildet der. Hvilken øyefarge han har, jeg kan vedde på at jeg ikke er brun. Og det vet jeg faktisk ikke helt sikkert, for jeg ser jo faen ikke på videoen hans, for å si det sånn. Men denne fyren her driver med spill, vlogg og nyheter, så hvis det vil inn og høre hvordan det går i USA, så kan jeg se på videoene dine. Forresten, det vil jeg gjøre. Donald Trump. Så han har et par videoer når det gjelder Donald Trump. Vent nå faen litt. Hør her, hør her. Hei, YouTube. Dette er Mino og guttjenter. Velkommen til en ny episode med... Hvorfor sa du at du heter Mino når du heter Mino Nord? En feil der. Du har 32.547 abonnenter, og jeg subber ikke på det, og jeg skal faen heller ikke subbe på det her. Ok, på opplastninger, se her. Her er det bare vanlige opplastninger. Det ser vi lang vei henover her. Veldig gøy å se opplastningene hans, for de er faktisk jævlig dårlige. Jeg vil bare først si at han oppfordrer mennesker til å røyke dill. Bare hør på denne videoen. Hæ? Kan man røyke dill? Ok, så han fant ut av det at man kunne røyke dill, og etter at det skjedde, så har han laget dill-videoer etter dill-videoer. Se her, har Tone røyka, vi ser Truls der nede, det var den som startet helvete på kanalen her, for å si det sånn. Dill-mafian exposed, dill, og sikkert dill det der også, det var dill på gang sin dame flyttet ut. Igjen, jeg har ikke sett den, så jeg vet egentlig ikke om det der er clickbait, men la oss bare si at det her er clickbait. La oss finne ut av om han bruker clickbait. I dag er det tid for en ny video på kanalen. Å nei, er det tid for en ny video på kanalen? Jeg visste ikke at det var en video jeg så på fra før. Takk for at du sa det, Mino. Kjæresten min har flyttet til Nicaragua. I Nicaragua? I helvete. Forhåpentligvis så får jeg dratt og besøkt henne. Det gjør jeg ikke, for det hun hater meg. Nei, det var naturlig. Vi ser ikke mer. Men vi fant ut av at dama hadde flyttet ut. Men hvorfor griner du? Og hjerteknust, og du griner der, altså. Altså, jeg forventer tårer. Forresten, vi må se etter tårer. Si idrett. Faen! Mino, når du er ute, så ser det faktisk ikke ut som deg selv. Eller er det bare hatten? Akkurat nå i det her sekund så kommenterte Minonor en av videoene mine og skrev fitta i en video. Altså, du skulle faen aldri kommentert videoen min der, Mino. Fitt i helvete. Vi må se på introen, men siden vi først er her. Jævlige thumbnails, det må jeg bare si. Paint. Nei, det verste er sikkert du har brukt Photoshop, men det har faen ikke vært riktig størrelse engang. Ja, samme faen. Info. Jeg kan ikke akkurat si meg jævlig overrasket over at du ikke hadde noe her, for det du er ingenting. Altså, det man ofte må gjøre på videoer, det er å se de nyeste, eller nei, de eldste videoene. Den første videoen hans for 4 år siden var norsk commentary Moab Mandag, 47 Gunstreak, og den har 4,1Ks visninger. Hater faen meg den her unskippbare reklamen, faen ta Murdrocks og Herman Dahl og Bremsa Dennis. Hei, YouTube. Dette er Mino. Jeg skal for første gang i mitt liv... Altså, uskyldig han var for 4 år siden og hørtes prikkelik ut sånn og... Hva skjedde med puberteten din, Mino? Å, se her! Første facecam. Se han nusselig han er. Han er her, åh. Mino, du har faktisk jævlig mange videoer her. Her begynner du med litt thumbnails og litt godsaker. Du fikk 2000 subs for 4 år siden. Ja, du har fått en del på de 4 åra etterpå. Altså, det er veldig vanskelig å roaste deg når du faen ikke har noe info engang. Se, man kan legge den til på Steam, alle sammen spammer den med våre spørsmål på Steam. Men du har 5,1 millioner avspillinger. Jeg har faen ikke 1 million engang, altså herregud, nå ser vi på en person her med 30 000 subs pluss, og så får han bare 2000 views på en fjernstyrt BB-8 leke-giveaway. Hvorfor vil ikke folk se på en leke? Det lurer jeg på, derfor vil jeg inn og se. Dette er en ball. Hvis man gjør sånn, så blir det en baby 8. Dere, den her er fjernstyrt, og jeg får lov til å gi den bort. Den der creepy latteren der, den sender meg rett vekk. Vi må også finne ut av en liten ting her. Har Mino Nord en god sangstemme? Vi kan røyke til vi blør, til nation til vi dør. Ok, var det liksom sånn der som soul-syngere gjør når de synger? Eller bare lo du for det du ikke kunne holde deg seriøs? Ok, nå er jeg faen så spent. Tusen takk for 30 000 subs. Når du får 30 000, da burde man lage en skikkelig spesialvideo. Jeg ser du har brukt tid på en bra thumbnail i hvert fall. La meg se det litt. Hei, YouTube. Dette er mine vågetrenter i dag. Nei. Ok, hei kjære venner. 30 000 mennesker som har klikket abonner på. Ok, det er faktisk jævlig mange mennesker, Mino Nord, det skal du ha, men ok, du lagde din spesialvideo på Notepad. Det skal jeg skrive ned. Tulla skrev ikke ned. Men ok, vi tar en liten pause her nå, og så tar jeg med headsetet. Hei alle sammen, ok. Jeg vil bare si det her. Jeg har ingenting imot Mino Nord, eller Mino som man kaller det der, som jeg synes det er veldig fint ennå. Han er en veldig god YouTuber, veldig kul, han er veldig snill og flink, og vil ingen noe vondt. Han er veldig gøy å se på faktisk, så hvis du ikke ser på videoene hans, burde dere gå til kanalen hans og se på de. Ingen tvil om at du kommer til å like de, det er mye drama, det er mye shit, det er bare gøy å se på hans snakket til kamera, rett og slett. Og Mino Nord, og Mino Nord-fans, hvis dere ikke likte det her, eller tror jeg mobba på noen måte, altså hvis dere ikke likte det, så fuck you, motherfuckers. Men hvis dere tror jeg mobba, eller er slem, alt det her er ment for tull, og ikke ment på en slem eller frekk måte i det hele tatt. Hvis noe går opp som slemt eller frekt, så er det ikke ment i det hele tatt. Alt det jeg sier som er snilt, det mener jeg, for jeg har ingenting imot de kanalene som jeg kler av noen gang. Hvis det er en kanal jeg har noe imot som jeg ikke liker, så tar jeg selvfølgelig ikke og kler av dem, for det her er en positiv ting jeg gjør med alle venner, og kler av alle venner jeg har. Det her er ikke ment som hate. Hei alle sammen og velkommen tilbake til leken hvor du etterligner den personen man kler av. Dere kommer til å se hvordan det funker nå. Hei YouTube, dette er Mino og gutter, i dag er det rett og slett tid for en ny video på kanalen. Hei gutter og jenter, mitt navn er Mino, og nå er det rett og slett på tide på en ny video på kanalen. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre, jeg fryser igjen. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre, jeg fryser ihjel. Men denne videoen her da, den skal handle om to ting. Men denne videoen her da, den skal handle om to ting. Den ene, Dilmafian. Den ene, Dilmafian. Og så skal vi snakke litt om ny PC og sånn. Og så skal vi snakke litt om ny PC og sånn. Det er veldig snart en realitet. For det er veldig snart en realitet. Først dere. Så jeg har linket Tone til Dilmafian. Jeg har linket Kattekryp til Dilmafian. Tusen takk for at dere ville se på leken på Johnnyboy sin kanal med Jonas Johannessen i 2017. Ok, men dere, seriøst nå tror jeg tida er ute for denne videoen, for den har allerede kamera stoppet og vet at jeg har filmet lenge nok. Jeg vil bare si, ja, det er ikke ment som hate, det sa jeg i stad. Og til alle dere jævla som er syke unger som ser på denne her. Tusen takk for at dere så på denne videoen. Hvis dere likte det, like, favorite and subscribe. Så snakker vi i neste video. Hvem skal jeg kle og tro? Jeg vet da faen, vet du. Ja, si det. Ha det. Jeg lurer veldig på hvem som har kommentert denne videoen. Se her, ja. Vent nå litt. Bye Bye og Hugin kommenterte. Vakkert gi litt konstruktiv tilbakemelding til Randulle, kanskje? Bye Bye og faens Hugin. Dere har nå gått i en felle. Hvorfor vil dere sette vennen deres på noe som dette faenskapet? Og det betyr at jeg nå i neste episode allerede skal finne deres feil. Neida, men jo da, jeg skal finne feilene deres. Skal vi se her, Randulle, ja. Eller som jeg liker å kalle han for, Randknulle. Bare to sek, jeg skal ta et bit av eplekakene. Ok, fy faen nå. Randulle, med en gang vi tar de her på, så ser jeg masse feil. Sonic. Søker vi Sonic? Ingenting. Da har vi Mario her. Ok, greit, men ingenting av det her har med Super Mario å gjøre. Jeg liker ikke det her jeg ser. En annen ting jeg ser rang til nulle med en gang, det er at du er bekreftet. Går jeg inn på min egen kanal, så ser jeg ikke at jeg har blitt bekreftet. Forresten, tusen takk for 583 bestevenner, det her er sykt. Hvordan våger du å bli bekreftet når jeg faen ikke er bekreftet? Og så har du hashtag legende her. Ok, den eneste på lista her som ikke er bekreftet, det er Sanoxale. Hvorfor i helvete er ikke han bekreftet? Svar meg på det, Randulle. Randulle, svar meg på det. Hvis ikke du svarer på det, så har du gjort en stor feil. Som vi ser, så er han også en FIFA-spiller, men også har han masse GTA, eller noe i hvert fall. En GTA-video har han her. Du er god til å lage thumbnails, det skal du flate med å ha. Men vi kan se på alle type FIFA-kanaler. Alle thumbnails liker, ok, greit. Randulle, redigerer du thumbnails av dine selv? I så fall så er det en jævlig god jobb. Problemet er at jeg har ikke så gode thumbnails. Kommer nedover her. Whoops, daisy, daisy. Se her. Det her er... Se på thumbnailsa mine, og så går vi inn på Randulle sin. Tingen er, du skal ikke tiltrekke deg flere folk enn det jeg gjør, noe som du tydeligvis gjør siden du har 23.796 abonnenter. Hva er din første video? Ok, her er det Rusty, ja, for 2 år siden. Det er vel, ja... Gått opp på 2 år. Hvis ikke du har slettet en god del, da. Er det hvite ulver? Ja, det er hvite ulver. Det er ikke hvite ulver, dere! Hus, hus, hus! Randulle, en feil du gjør er å ikke bruke briller. Hva er ditt ekte navn? Sander Austad Dale, bedre kjent som Randknulle. Hvor fikk du Randulle fra? Om du finner noe av mitt svært super ultraspektakulære, megautrolig eksklusive innhold interessant, må du gjerne abonnere for å holde deg oppdatert. Forresten, noe jeg glemte å gjøre i forrige sånne episode, Voice Espen, jeg subber på deg. Randulle, jeg sender deg en melding. Hvis du ikke svarer, gjør du store feil. Skal faen meg skrive til deg. Satan, du kommer til å ta den så seriøst. Jeg tror du kaller alle dine seriøst for legender. Jeg liker veldig godt å bli kalt en legende, men jeg trenger ikke å bli kalt det, for jeg vet det fra før. YouTuber gay? YouTube er gøy, står det. Hva, jeg synes det står YouTuber gay? Okay. Du er humor, Randulle! Hva er din mest sette video? 67.430 views. Hva er spennende med å se et menneske åpne en kort med mennesker? Hæ? Hva faen? Er det noe mer gøy info på deg? Du har 5 millioner avspillinger! De som sendte meg på deg, det var altså Bye Bye og Huggen. Se her inne. Når jeg tenker langt, så tenker jeg at Randulle, du må kommentere på en av videoene til Bye Bye og Huggen, og skrive... Hashtag svartebørsen 2013 er lik det samme som du sa i stad. Da tror jeg de føler seg jævlig drua, og så går de til helvetes krig, og så blir det YouTube-krig her. Nå skal vi finne en random videogreie. Ok, faen. Du redigerer. Det ser faen ikke ekte ut en gang. Ja, men det her går jo ikke. Faen, ok. Randulle, ok, Bye Bye og Huggen. Tusen takk for at dere sendte meg til kanalen til Randulle, for det nå. Nå har jeg faktisk noe å se på også. Og Randulle, jeg er stor fan av kanalen din. Jeg har faktisk ikke sett så mye av videoene dine, for det jeg ser veldig lite på FIFA, men de få sekundene av videoene dine jeg har sett nå, har jeg sett at det her kan bli gøy. I neste episode av De er klæra, så blir det Bye Bye og Huggen, så da får du faen meg sett hevnen. Så du holder til helvete og tilbake. Så folkens, alle sammen vet sikkert at det jeg sier er ikke ment seriøst eller ment frekt på noen måte. Randulle, ingenting av det jeg sa som kan høres frekk ut, er ikke ment frekt. Så folkens, ikke begynn å hate meg på grunn av det jeg fitte. Hvis dere likte denne videoen, like, favorite and subscribe. Hvem skal vi ta i neste episode? Dere kan bare skrive i kommentarfeltet. Jeg har min egen rekkefølge, men jeg kommer til å ta de fleste uansett. Når jeg går tom for min egen rekkefølge, så tar jeg det som står i kommentarfeltet. Så hvis dere likte, like, favorite and subscribe. Hvis du trenger en ny bestevenn, så trykk abonner. Hvis du kjenner noen av vennene dine som trenger en ny bestevenn, så bør de abonnere på meg. For alle trenger bestevenn, og jeg trenger alltid nye, for det har jeg nesten ingen. Ha det! Jo, det har jeg faen 580. Vi nærmer så jævlig 600. Tusen takk for det. Jeg setter utrolig pris på all oppmerksomheten av folk. Så ha en fin dag videre, dere. Så snakkes vi i neste video. Hei, og velkommen til en ny episode av hvor jeg finner store feil i store norske youtubere. Hvis du der ute føler deg som en glemt sjel, da har dere aldri sett denne personen i deres liv. Kartegryp. Først vil jeg starte med hvordan i svarteste helvete fant du på det navnet. Ikke si fordi jeg liker katter og jeg liker kryp. Hvorfor? Ok, Kartegryp, du kommenterte på noen av videoene mine som om du følte deg trygg på et eller annet vis. Men nei, ingen her kan faen føle seg trygge, for den her personen her skal ha nå mange feil som skal bli fremvist til det norske folk. Jeg går inn på kanalen og føler at jeg må peke tilbake, for det han peker på meg med et blikk som man ikke burde gi barn under 13 år. Hvis du er et barn under 13 år på byen eller et eller annet fanskap på bussen, og dere ser en person med det blikket stående og peke på dere, anmeld den personen med en gang. Og hvorfor henger du der et sverd? Er det deg? Hvem har laget fan-greier her? For det, hvis det er du som har laget det, hvis det er noen andre, så er det jævlig bra gjort. Men fortjener virkelig Kartegryp fan-kunst, eller fan-art heter det vel? Det tror jeg ikke. Kartegryp. Hva faen? Det her visste jeg faktisk ikke om. Jeg går inn på kanalen. Mitt største ønske er å bli som Johnny Boy, for den fyren er artig. Så han har fått lest det allerede, men faen, selv om du sa det, det betyr ikke at jeg ikke kommer til å finne dine feil. Du skrev det her fordi du visste at jeg skulle finne feilene dine, du din jævla snik. Hvis det der ikke står der for alltid, så skal jeg faen meg saksøke deg. Men hva er ditt ekte navn, Kartegryp? Si meg det. Hvorfor skriver du det ikke her? Tenk om jeg, som en stor fan av deg, ville finne ut av hva du heter. Går inn her. Ikke faen om det er mulig. Wow, 2 millioner views. Burde heller vært 2 views. Se, nå har jeg lært meg hvordan man roaster folk faktisk. Nå har jeg blitt god her. Men, ok, greit. Jeg må se om du er verdig nok til å bli som meg. Hei, Kartegryp her. Veldig mange av dere har stilt meg det spørsmålet her. Hvorfor er du så taper, Kartegryp? Jeg gleder meg masse. Det er bra, men jeg... Men hvem er du? Jeg er meg. Hvem faen svarer sine seere på den måten, Kartegryp? Du er faktisk et kryp. Burde heller blitt kalt for rottekryp. Men vi må dypt inn i kanalen for å finne ut av hva som er her. Jeg er klar. Dårlig leppelesing. Jeg er faen så klar. Jeg vil ha pølse og leverpostei. Å nei, å nei, å nei. Skjerfe. Jeg er klar for å se hva som skjer nå. Hallo, hallo, hallo. Jeg har ett spørsmål jeg vil stille. Hvorfor skjerfe? Greit. Jeg forstår ikke spørsmålet ditt, jeg. Hva? Du forstår ikke spørsmålet? Forstod og forstod. Stemmer. Hvis du forstår det. Ja. Så... Godt da. Nei, også... Jeg elsker himmelen. Jeg må opp dit for å fiske i kampen. Fiske i kampen sånn. Forstår du? Hva da? Sånn her? Å, fy faen! Fy faen, det må jeg faktisk skrive. Jeg dør. Altså, jeg dør jo ikke bokstavelig talt. Jeg kunne ha sett på den her i flere dager uten å stoppe. Det her var bra. Jeg skal se på det her, men... Ok, se her, ja. Du har jo veldig mye sånn fandub og sånne ting. Veldig mye forskjellig. Kartegryp. Hvorfor er du en såpass stor feil som det du er. Du må virkelig beklage den hesselige kvaliteten på filmen. Visst, faen, du gir faen ikke en hesselig kvalitet til de som ser på. Jeg blir forbannet og sånn der. Det koker over inni meg. Fy faen, hvor i satan er thumbnailene her? Hvilket nivå er de på, føler du? Og så føler du den der thumbnailen der er 9000 views? Er den verdt 9000? Nei, det var den ikke. Jeg fant fort ut av at den videoen ikke der er. Ok. Så jeg jobber noen ganger når jeg ligger i min seng for å få alt sammen. Det her er så mye sykt på denne kanalen som jeg aldri hadde visst. Sikre, ingenting å tape. Ok, hvor får du tak i den der jævla... Hvordan får du tak i autotune? For det kunne jeg trengt i alle mine videoer, egentlig. De mest populære videoer, det er når du tuller rundt i GTA. Tuller du virkelig rundt? Hvorfor tuller du rundt med de som ser på deg? Jeg spør deg. Thumbnailsa, hvem lager de? Er det du som lager de? Elendig. Er det noen andre? Veldig bra. Vent. Bør sjekkes ut. Hvor er mitt navn? Ok, relaterte kanaler er faktisk ikke der heller. Du relaterer deg bare med folk som er bekreftet, og du er bekreftet selv. Grunnen til at jeg ikke er bekreftet er fordi folk mener på at jeg faktisk ikke eier min egen faens kanal. Vi har nå lært at Kattekryp er en pedofil rottekryp som har 17.875 abonnenter. Mye mer enn det jeg har. Men siden du skriver her at ditt største ønske er å bli som meg, så kan jeg lære deg en ting. Du må begynne å bruke 3D-briller og si «Jeg elsker Johnny Boy» i alle videoene du gjør, så begynner du å ligne på meg. For det jeg elsker meg selv. Jeg elsker Johnny Boy. Jeg elsker livet. Jeg elsker dere alle sammen. Men ja, kan vi fortelle en vits på vegne av kattekrypet her? Hva sa katten til krypet? Hei, skal vi bli sammen? Hva skal vi kalle oss da? Kattekryp. Nei, ok, men greit, ok. Jeg føler jeg har fått ut min aggresjon ovenfor kattekryp nå. Alle dere som ser på denne videoen, spiller man. Ja, da må vi snakke litt lav for det folk ute. Til dere som så på, alle dere som liker kattegryp og sånn, ikke hate på meg, for jeg vet at alle kommer til å hate på meg nå, men ingenting av det jeg sa som er frekt, er ment frekt, og alt er ment som kødd, og satire, og satanistisk, det er det. Ja, det er det. Så kattegryp, hvis du ser den her, pass deg, din jævla faen. Jeg kommer for å ta deg. Mangler bare mannfoldige tusener med subs, så tar jeg deg igjen. Så alle sammen, tusen takk for at dere så på denne videoen. Hvis dere likte, like, følg og subscribe. Så snakkes vi i neste video.